Oskar Jørgensen, velkommen til podcast. Hjertelig tusen takk for det. Ja, du gjør et lite tegn som fra Thailand. Ja. Og det absolutt noe vi skal komme inn på. Ok. Kan vi ikke rett og slett, kan du ikke rett og slett starte med å si litt om hvordan i alle dager du havna i Thailand? Jo, det var helt, kanskje litt tilfeldig på grunn av at jeg drev Norsk Samson og Proff i Norge, som drev med rehabilitering av funksjonshemmede, gjerne kombinert med psykiatri og utviklingshemning. Jeg hadde en del kollektiv i Norge som jeg drev, og i utgangspunktet så hadde vi laget en avtale at når vi kom, vi begynte med oljeturnusen lenge før den ble etablert innenfor helsesektoren. Og det betydde at folk jobbet da i 3 dager, fri 4 dager, men så jobbet de opp en bolk, slik at når vi kom til jul, så fikk folk fri i 14 dager og lønn. Men da dro vi til Kanarieøyene, de som ville være med, så jeg tok med en 10-15 av beboerne og 10-15 av hjelperne ned til Kanarieøyene. Men da vi kom til år 2000, det gjorde vi 8 år, men da vi kom til år 2000 så ville vi dra til Thailand i stedet, og da endte vi opp å ta med da 15 funksjonshemma og noe alle det samme hjelpere, og så dro vi til Thailand i en måned. Etter det ville de aldri tilbake til Kanarieøyene, de ville bare tilbake til Thailand. Så da endte vi opp med å dra til Thailand på denne juleavlastningen, juleferien. Ja. Og så, når vi hadde gjort det et par år, så var det 2-3 stykker som ikke ville tilbake til Norge i det hele tatt. Og da sa jeg at det passer veldig bra, for da må jeg være her og passe på dere. Mm. Så jeg tok med meg 3 utviklingshemmede, og så bodde vi da sammen i Thailand i cirka et halvt år. Mm. Og så kjøpte jeg opp et sted der nede, og så bygde vi det opp. Og det var fra 2004 etablerte vi dette stedet, og siden det så har jeg da vært i Thailand sammen med utviklingshemmede, og tok imot folk fra Norge. Mm. Så dette var et, hva skal jeg si, offentlig finansiert i utgangspunktet, som, altså, og det offentlige har betalt for plasser på institusjon, og så bestemte dere selv hvordan disse midlene fra Norge som fulgte hver enkelt bruker da, skulle disponeres. Yes, på grunn av at jeg hadde laget en kontrakt med kommunene, hvor det stod at jeg som faglig ansvarlig bestemte hva som var det faglige verdien, og jeg tok da med folk til Thailand, og sa at dette er det faglige, forsvarlige tilbudet til dem nå, for de har nådd taket i Norge, men når de kommer til Thailand, så utvikler de seg videre. Mm. Litt spenst fra kommunene som da ville komme på tilsynsbesøk i Sandefjord og lurte på hvor klienten var, og så sier jeg han er i Thailand. Ja, men det har jo ikke kostet dere noe forskjell, sier jeg. Det er jo samme prisen, så videre. Så da etter en kort stund så ble jo de veldig begeistret fra disse kommunene, for da kunne de jo dra på tilsynsbesøk til Thailand i stedet for til Sandefjord. Ja. Og da la dem bestandet inn en hel uke med viken på begge sider og sånn, sånn at det, og det fungerte veldig bra. Mm. Inntil da dette skjedde med EU, for da fikk vi liksom problem, for da var vi utenfor EU. Og da ble det litt andre problemer. Ja, hvilke problemer da? Nei, problemene var at vi i tillegg til dem vi hadde fast, så hadde vi også folk som var nede på fysioterapi. Mm. For den gangen da var det slik at alle som trengte fysioterapi, de fikk 25 behandlinger i utlandet betalt. De bare gikk til fastlegen, fikk et stempel, tok med seg den ned, og så fikk vi betalt 350 kroner for oppholdet, eller for hver behandling hos oss. Mm. Og vi hadde 70 klienter inntil da 2011, hvor dette skjedde med at vi gikk inn i EU, og så ble alt som var utenfor da bare klept over i løpet av en natt. Så plutselig satt vi der uten dette tilskuddet. Mm. Men hva slags type funksjonshemming er det vi snakker om at disse brukerne deres har? Er det veldig, veldig varierende, eller? Ja, hvis du går på Bansabachai i dag, så har vi en som er 85 år, norsk, og vi har folk ned da til 40 år, vi har utviklingshemmede, vi har
trafikkskade. Mm. Vi har folk som er skadet på grunn av overdoser med narkotika. Mm. Så vi setter ikke noe begrensning. Så lenge folk i utgangspunktet opplever de får noe igjen, så har vi, er vi åpne. Mm. Mm. Men hvordan fungerer da kontakten opp mot det offentlige i Norge? Og hvem er det som kan bli inkludert i dette tilbudet? Er det ulike kommuner som da har avtaler med dere, spesifikke kommuner? På grunn av det som har skjedd med EU, og på grunn av det som har skjedd i de retningslinjene der, hvor da nå alle skal sendes innenfor EU, mm. så er det nå den eneste kontakten vi har og betalt fra det offentlige Norge. Vi får ikke noe fra NAV nå, vi får ikke noe fra Helfo, men kommunene kan legge folk inn hos oss på hjemmehjelpsbudsjettet i kommunen. Mm. Og så lenge det går der, så står kommunene fullstendig fritt til hva de kan gjøre. Og der har vi folk da, nå vi har en, som ligger på hjemmehjelpsbudsjettet til kommunen, mm. og det fungerer veldig bra. Han nekter også å dra hjem. Mm. Og så er det jo da en fjerdedel av hva det koster å bare ha disse her i Norge. Mm. Og i tillegg, når det gjelder utviklingshemmede, så får jo kommunen nå, tror jeg, ca. 650 000 kroner i året mm. for å øke kvaliteten til livet til utviklingshemmede. Mm. Og hvordan kommunene bruker det, er jo opp til kommunene. Mm. Sånn at hvis den sender folk til oss, så er jo det en vinn-vinn-situasjon for kommunen. Mm. For vi tar jo ikke 650 kroner i året for å ha folk hos oss. Ja, 650 000. Ja, for 650 000 i året for å ha folk hos oss. Nei. Vi er jo helt ned på en helt annen sum. Ja. Men når du sier at, for at hvor mye, for at alternativet for en del av disse brukerne deres, vi tror er at de er på institusjon da i Norge. Ja. Og det betaler da staten for også. Ja. Kan du bare liksom, for du har jo drevet dette her i Norge også, kan du si litt om hvor mye en sånn plass koster på en institusjon i Norge? Det kan ikke jeg svare på her og nå, for nå har jeg vært borte 20 år, så priser har jo forandret seg, og du har hatt korona i tillegg, ikke sant? Men hvis du prater om disse private tilbudene her, så ligger jo de på 1800 kroner døgnet til 1300 kroner døgnet. Så rundt der vil det ligge, og da betaler du privat. Da er ikke kommunen inne i det helt tatt. Nei. Men hvis du er inne på de offentlige tilbudene, så betaler du 180 kroner døgnet, og så betaler kommunen eller staten resten. Mm. Men betyr det at en døgnpris for det offentlige for å betale for en funksjonshemma på en institusjon er såpass lav som 1800 kroner? Nei, det er det som den... Ja, men nå tenker jeg på hva den reelle kostnaden, altså hva er kostnaden for på en måte å ha en sånn behandlingsplass? Jeg har ingen aning, jeg kan ikke svare, for at det er 20 år siden jeg drev. Men hva var det på den tiden da, hvis 20 år siden? Nei, det var oppimot 8-9 tusen kroner døgnet, ja. Og en del av det vet jeg er betydelig dyrere også, på grunn av det spørsmålet hvor hjelpen til den enkelte trenger, mm. det er jo der det er knyttet til lønninger. Mm. Lønninger i Thailand er jo betydelig lavere, mm. sånn at i stedet for å være på en rehab-institusjon i Norge, mm. eller en rehab-institusjon hos oss i Thailand, så er vi en fjerdedel av den prisen det ville koste på en rehab i Norge. Mm. Veldig igjen beroende på den enkeltes funksjonshemning. Mm. Men ville jo vært en betydelig besparelse da for det offentlige Norge. Og hvis man i tillegg har den bonusen som du snakker om her, at brukerne vil være et annet sted. Mm. Og hvis jeg forstår det riktig, så var dette lettere å få til da helt i begynnelsen når det startet enn det er nå? Men, da, liksom, hvorfor har ikke dette da på en måte blitt en ting for norske myndigheter å si at ja, men dette her er jo vinn-vinn. Altså vi sparer penger, vi kan få det billigere i utlandet, og brukerne er mer fornøyde. Hvorfor er ikke dette da mulig? Nei, det er i utgangspunktet nøyaktig det spørsmålet som vi også stiller. Hmm. For vi vet at vi kan gjøre det billigere, og, der, og de beboerne som bor hos oss nå, de betaler jo av sin egen trygd eller sin egen pensjon. Vi har 11 norske som bor hos oss nå, og de sparer jo penger hver måned på å bo der nede i når du da trekker fra de utgiftene de har fortløpende. Hmm. Men problematikken kom jo inn i forhold til når Norge gikk inn i EU.
For da plutselig kutta dem til alle institusjonene som var utenfor EU, og da ble vi stående der, selv om vi hadde investert og gjort masse økonomi for å få orden på ting, eller for å få det til å stå. Vi stiller spørsmålet selv, for kommunene har mulighet til å kunne gå inn og gjøre det mot å legge det i budsjettet. Sitt hjemmehjelpsbudsjettet, da er det ingen problemer. Det andre er at, jeg vet ikke hvor frekk jeg skal være, men når du ser på den politikken og hvordan den har utviklet seg i Norge, så er det jo ikke å skylle under en stol at folk her, det er jo ikke så populært med privat initiativ. Nei. Det er ikke så populært med Thailand, det er ikke så populært med nordmenn i Thailand, og hvis du da leser VG og Dagblad og alle de reportasjene de har fra Thailand, så er jo ikke det akkurat noe av de tingene jeg beskriver her, at det er funksjonshemma som rehabiliteres der nede. Men allikevel, når det gjelder da, for at, altså, disse tilbudene da i Norge, vi vet jo alle hva lønnskostnadene i Norge er å drive med ting her i landet, men er det da stort sett offentlige institusjoner som har ansvaret for disse som har veldig sterke funksjonshemninger, eller hvordan er det? Det er stort sett offentlige, på grunn av at hvis du skal gjøre det på private, så vil det bli veldig dyrt. Fordi at for det første må du betale selv, for du må betale deg ut av køen for å kunne gå foran. Og for det andre at du har en funksjonshemning som koster deg betydelig mer i pleieutgifter på bakgrunn av funksjonshemningen. Ja, ok, så dette er ikke et, holdt jeg på å si, dette er ikke et felt hvor privatiseringen i helt tatt har kommet noen vei i den forstand at det offentlige kjøper tjenester av det private, altså. Nå vet jeg ikke hva som skjer her i Norge på grunn av at, som sagt, det har vært ut av det i 20 år. Men vi skjønner jo ikke hvorfor de ikke benytter de sjansene som utgangspunktet er her, og det som er dokumentert. Og det er jo vår pris. Det er jo bare å sammenligne den med prisen det koster for dem å kjøpe seg inn der de skal være inn og hva de skal betale for. Og det er klart når staten i Norge altså bruker en 650 000 kroner i året på å integrere, inkludere og lage livskvalitet for utviklingshemmede per person, så er jo det en ganske høy utgifts- eller sum som da blir brukt her i Norge. Ja, selvfølgelig. Men hvordan er det, for at det du sier er at nå har dere brukere som betaler, altså i hovedsak da, som betaler av egen lomme. Ja. Men det du sier også er at prisen, på en måte døgnprisen dere har, er så lav at selv med en moderat trygd i Norge, så går det i pluss. Selv om de da faktisk får bodd på en institusjon med alt det de innebar. Hva kan du bare si litt om det, og hva dere tilbyr? Ja, nei, vi har jo et svømmebasseng som er tilrettelagt for funksjonshemma. Vi har bygd en sånn, ikke rampe, men faktisk en strand i den ene enden. Og så har vi 80 centimeter høyde, og så har vi 1,50. Så her er det opptrening i dette spesielle svømmebassenget. Vi har et fitnesscenter fullt utbygd. Vi har massører. Vi har 5 minutter til det lokale sykehuset. Vi henter inn ekspertise når vi trenger det, men vi har ikke noe lege knytt til oss. Vi henter dem, for vi sier at det å ha en funksjonshemning, det er ikke å ha en sykdom. Så det vi gjør er at vi går til legen når vi er syke, og så har de da leiligheter hos oss, med eget soverom, stue, kjøkken, selv om de bruker det veldig lite, fordi vi har også en restaurant som da lager mat. 4 dager i uka er det thai-mat, og 3 dager i uka er vestlig mat, og så bytter vi litt på det. Og så har vi turer, og vi har sykler, og vi har aktivitetsforhold. Men så er jo saken at folk bor jo veldig, veldig, veldig lenge hos oss. Vi har jo en som har bodd hos oss nå i 14 år, og han nekter å dra til Norge. Og da er det klart, når folk bor så lenge, så blir ikke denne rehabiliteringsbiten så veldig viktig lenger. For da blir det liksom at du bor og lever som alle andre pensjonister også. Ja. Og så tar du del i det thailandske livet. Og vi tar veldig del i det lokale. Vi deltar i begravelser, vi deltar i bryllup, fester. Så vi er en del av det thailandske miljøet. Der oppe som vi bor, oppe i Saren, hvor vi har dette senteret vårt. Ja, for dette er ikke et område av Thailand som er på en måte typiske turistområdene. Altså, dette er nordøst for Bangkok, ikke sant? Nærmest på grensen til Laos, stemmer det?
Så dette ikke noe, dette ikke noe sånn expat eller type, det ikke mange utlendinger i dette området. Nei, setter vi en passer hos oss, og så slår med cirka 15 kilometer, så det kanskje 4 nordmenn som bor der. Hmm. Så vi 10 timers bilkjøring nordøst for Bangkok på grensa til Mekong. Hmm. Og vi i det fattigste distriktet, så vi representerer jo også veldig mye arbeidsplasser for kvinner som slipper å dra til Pattaya og Phuket for å skaffe seg arbeid, og som kan være hjemme hos familien. Mm. Og vi har vel nå, tenker jeg, 15 ansatt fra Thai ansatt, så vi har... vi representerer faktisk ganske gode, mange arbeidsplasser i det fattige distriktet. Mm. Men hvis du da, holdt jeg på å si, det er folk som ser og hører på det her, som både har lyst til å reise selv, som innenfor disse ordningene, eller om det noen som jobber i kommuner rundt omkring, det du sier her at de har i utgangspunktet da et hjemmehjelpsbudsjett på 650 000. Nei, ikke hjemmehjelpsbudsjettet, det det tilskuddet de får fra staten bare til utviklingshemmede. Ja, ikke sant? Så de har jo mye større hjemmehjelpsbudsjett. Ja. Ja. Men i praksis da, så vil det innebære at en kommune som sender en bruker til dere, ja, vil spare mye penger. Ja. Og kanskje i tillegg få en veldig fornøyd bruker. Ja. Ja. Sånn sett så er det da rett og slett ikke noe, det er bare å ta kontakt med dere egentlig da, for kommunene og så få satt der, for dere har ledig kapasitet. Eller? Vi har ledig kapasitet. Vi har altså 6 leiligheter, vi har 12 rom på den ene siden, og vi har nå 20 rom på den andre siden. Det som er litt eksempel, vi har, det er en bitteliten kommune på Vestlandet, jeg vet ikke om jeg skal opplyse navnet på kommunen eller hva, men de har hatt en klient hos oss i de siste 5-6 årene. Mm. Den klienten har vært hos meg i 30 år, så jeg kjenner han godt. Mm. Han nekter fullstendig å dra hjem. Mm. Men her for 6 måneder siden så kom økonomisjefen og en til fra denne lille kommunen på tilsynsbesøk hos oss og ble i 4-5 dager. Mm. Og de var veldig, veldig begeistret. Mm. Så nå holder vi da på med en avtale som gjør at den klienten her, beboeren, skal få lov å fortsette å bo i Thailand hele tiden uten at det noen, altså. For det som har vært utgangspunktet er at de har vært hele tiden hatt et ønske om å knytte dem til Norge, for alle sier jo, hva hvis de skal hjem igjen? Ja. Jo, men det er ikke noe problem så lenge de opprettholder kontakten med NAV og Helfo, og betaler for medlemskapet i NAV, da bare går de over i noe som heter NAV International, og så betaler de til medlemskap der, så det er ingen problem å dra hjem igjen etter 10 år eller 15 hvis de drar hjem igjen. Men det er jo veldig mange som ikke drar hjem igjen. Og hvis du går litt utenfor og ser på disse 6000 nordmenn som har langtidsvisum i Thailand, så er det jo mange av dem, de bor jo ikke hos oss, det er jo bare pytteliten del som bor hos oss, men de andre gifter seg jo med thai-kvinner, de flytter ut i bussen, de får barn, de adopterer konas barn, og livet deres handler jo da om den familien de har der, så de har jo ingen ønsker om å dra hjem til Norge igjen de. De vil bare fortsette å leve livet sitt med sin familie der nede i Thailand, under ryddige og konkrete og økonomisk aksepterte forhold. Mm. Og det er altså da så mange som 6000 som har langtidsvisum på. Mm. De sier at det er mellom 6 000 og 10 000 nordmenn som bor i Thailand, og det har vi ikke noe full oversikt over, for det er spørsmål om alle melder fra til ambassaden. Men det er i alle fall de tar da. Og tar man da med Filippinene, og tar man med Brasil, og tar man med Laos, og alle de andre landene, så er det til sammen 50 000 nordmenn som er bosatt utenfor EU. Og dette er, og det går jo litt, og du snakket om at Thailand på en måte har, og nordmenn bosett der, har frynsete rykte da, i hva skal jeg si, mainstream i Norge. For at når du snakker om disse 50 000, så er det er en overvekt av menn, ikke sant? Jo. Ja. Hva kan du si, og det er sikkert mange som, ikke sant, for det man forbinder gjerne med nordmenn i Thailand, det er, ikke sant, ute på stranda, på en bar med jenter, om det er Pattaya eller noe, men det du sier er at mange av dem bor spredt rundt, også på landsbygda, der de har på en måte, der de er ganske integrert i det lokale. Kan du si litt mer om det norske miljøet der borte og hvordan ting foregår? Ja, nå prater du om hjertesaken min. Ja, ja. Walid Al-Kulbaisi var nede
og besøkte meg, og han dro tilbake og skrev i Dag og Tid to lange artikler om nordmenns integrering i Thailand. Mm. Og han sier, for første gang har jeg sett at integreringen har fungert. Mm. For vi bor ikke i ghettoer som de gjør andre steder. Det som skjer med en nordmann som kommer ned helt generelt, han flytter selvfølgelig til et sted han føler seg trygg, og det kan jo være Pattaya, Phuket, eller steder hvor han har vært på ferie før. Mm. I Pattaya har vi en norsk sjømannskirke, så det er naturlig at folk drar dit. Mm. Og så finner de tryggheten. Etter et halvt år, et år, hvis de er enslig, så finner de en thai-kvinne, på grunn av at er du i et land, så er jo kvinnen i det landet du forelsker deg i. Mm. Og så går vi tilbake til Ingeniørhøyskolen i Trondheim, så var det jo for 40 år siden alle Trondheims alle ingeniørfruer hadde jo Trondheims dialekt, for der kom det ugifte menn som gikk på skolen og traff kvinner fra Trondheim. Mm. Sånn er det i Thailand også. Mm. Men det som da skjer, er at da flytter disse ut i distriktet, hjem til landsbyen til kona, og så etablerer de, bygger et hus der for henne, og så flytter de dit. Mm. Det som jeg synes er fantastisk, for jeg sykler en del rundt i dette fattigste distriktet som heter Isaren, jeg ser hele tiden så popper opp nye hus, nye hus, nye hus, og dermed så er de gamle husene som er skur helt uinteressante. Mm. Barna til disse kvinnene som gifter seg med norsk får skolegang, utdanning, og så videre, ikke sant? Slik at det er positive endringer hele veien. Mm. Og hvis man prater om alkohol, jeg har aldri sett så mange som blir avholdsfolk. Og dette kan være folk som har vært ganske harde på flaska før. Jeg vet om uteliggere fra Stavanger som har kommet seg ned og opp og ut, skaffet seg en kone, skaffet seg et hus, og lever nå uten alkohol. Mm. Det, så, hvordan vil du forklare det? Ja, det første er jo, hvis vi skal skryte av thai-kvinnene, den omsorgsgene som de automatisk har, det ligger der bare, det er der bare, de bare følger opp. Og så er det selvfølgelig mange som har historier som er helt annerledes enn det som jeg vil si, men jeg har tross alt bodd der i 20 år, og jeg har sett disse ekteskapene fungere. Noen går i oppløsning. Mitt ekteskap gikk i oppløsning, men det var helt naturlig. Etter 10 års ekteskap, det er i Norge også. 10 års ekteskap er jo gjennomsnitten her i Norge mellom norsk-norsk. Mm. Og norsk-thai er også 10 års ekteskap da. Mm. Men, og så er det hele familien tar vare på deg. Du blir en del av en familiær virksomhet som kanskje eksisterte i Norge for 100 år siden, men som der fortsatt eksisterer. Mm. Og så ja, og så er jo, det jo, enkelte ting koster jo ikke så veldig mye, så det går jo an da å få bygd seg et hus for en rimelig penge, ikke sant? Ja, for det kan jo være, holdt jeg på å si, for alle mennesker kanskje, men spesielt kanskje oss menn, så er det på en måte viktig at vi føler oss nyttige, og at vi på en måte har respekt, og den kan være kanskje, det, for at når du kommer da ned med, hva skal jeg si, om det selv er bare norsk trygd, så vil det jo være, vil du være kanskje, i hvert fall relativt sett, da, velstående og på en måte få en posisjon i lokalsamfunnet, og på en måte kanskje, hva skal jeg si, du kan få en respekt i Thailand som du ikke hadde i Norge? Ja, og så er det to ting, og det er det at det thailandske myndigheter stiller krav. Du må ha 60 000 baht i måneden for at de skal gi deg. Og det er det i norske? Ja, nå er det veldig vanskelig å si, for nå er kursen helt forferdelig. Ja, ja. Ja. Så nå er den cirka, den er på vei nedover mot 2 nå. Altså 30 000 norske da, i måneden? Ja, nei, en del klarer seg vel litt under det. Ok. Ja. Mm. Men, ja, men nå tenker jeg på det kravet som blir stilt fra thailandske myndigheter. Du snakket om 60 000, men hvor mye er 60 000 baht i norske? Det er det jeg sier, jeg tør ikke å uttale noe om nå. Men sånn cirka? Ja. 25 000 kanskje, ja, okay. Ja. For du vet, det er jo, her i Norge så er jo trygd og pensjon og sånn rundt vel cirka 20 000 i måneden, er det ikke det?
Nei, jeg vet ikke. Mm. Nei. Og så skal du ha noen penger i banken. Men det som skjer er at når disse flytter fra disse turistrøkene etter at de har truffet en kvinne opp i bussen, så gidder ikke nordmenn å sitte på rumpa uten å ha noe å gjøre. Så de engasjerer og setter i gang med virksomhet. Enten det er et vaskeri, eller et guesthouse, eller en grisefarm, eller en hønsefarm, eller begynner å plante mangofrukter, eller hva. Så de skaper en 3-4 arbeidsplasser også, hver eneste person som kommer ut. Mm. Og det gjør jo også at vi blir veldig populære hos de som har ansvaret i det lokale distriktet. Da. Ja. Vårt lille institusjon der oppe, som da har altså 15 ansatt, guvernøren i distriktet, som har 3 millioner innbyggere, kommer bestandig på fest til oss for å takke oss for at vi er der oppe og har satt i gang de arbeidene. Og så går det den andre veien. Hvis man hadde sendt folk ut dit, på grunn av at her i Norge så prater man jo å importere sykepleiere fra Filippinene og så videre, for å dekke opp på sykepleiermangelen. Mm. Men hva med å gjøre da det motsatte? Mm. Hvis du sender pasienter ut og støtter disse sykepleierne der ute hvor de er i Thailand eller Filippinene, så sparer for det første Norge masse, så blir den pasienten mye lykkeligere i et varmt land hvor revmatisme ikke sliter i kroppen og så videre, og så beholder du disse kvinnene der nede i de landene hvor de trengs, og nære sitt familie og sin hjem. Mm. I stedet for at de må komme hit og lære seg et nytt språk og gå inn av masse buklibukt, så kan de stå der nede og gjøre en kjempejobb som da Norge bare sparer penger på. Og dette er uhjelp direkte inn i bånd. Mm. Ikke ved å kjøpe jetfly til presidenter. Så at ikke folk har, tenker på dette en gang her i Norge, det er, eller politikerne, at de ikke ser dette bildet. Men du er jo en, hva skal jeg si, en engasjert mann, og ikke bare i Thailand, men også, hva skal jeg si, på hjemmefronten, og du skriver, og du er engasjert. Du har sannsynligvis vært borti politikere, og du har prøvd å fremme, hva skal jeg si, fremme disse synspunktene, altså inkludert, hva skal jeg si, kostnadsaspektet her, og mye, ja, hvis du kommer inn på det, hva... Nå bare antar jeg at du har engasjert deg, og du har fått noen i tale. Hva er... på en måte si litt om det, og om du, hva reaksjonen har vært, og hva på en måte responsen har vært på disse ideene. Veldig, veldig liten respons. Og i utgangspunktet... Men du har snakket med politikere om det? Vi har hatt møte på Stortinget med Martin Kolstad, og da han satt i kontrollkomiteen. Ja, Kolberg. Kolberg Omflans. Ja, og da var vi pensjonistrepresentanter fra Filippinene, fra Thailand, fra USA, fra Kanarieøyene, fra Tyskland, og vi hadde en hel dags møte vedrørende kildeskatten, vedrørende problemer som vi hadde i utlandet. De fikk bakoversveis, sa de, disse politikerne, vi holdt på i 5-6 timer, og de lovte at nå skulle noe skje. Dette er 6 år siden, ingenting har skjedd, ingen tilbakemelding, ingenting. Vi har også importert rullestoler, altså på hjelpemiddellagrene i Norge, så dumper de, kaster de, og jeg mener at det er 300 bilass i året som de kaster bare her i Oslo og Akershus. De blir makulert, knust og solgt til Sverige og brukt i fjernkraftverk. Fullt brukbar utstyr. Mm. Vi har fått samlet dette. Det er en bonde ute i Drammen som har vært og samlet på låven sin, og når låven er full, så har han ringt oss, så har vi skaffet en konteiner og sendt den ned. Mm. Vi har sendt 10 konteinere med til sammen bortimot over 5000 rullestoler, som vi har delt ut gratis til de fattige funksjonshemmede i Saren-området. Mm. Det som skjer der nede er at vi går ut på Facebook og sier at nå har det kommet en konteiner, og så kommer disse norske pensjonistene kjørende med pick-upen sin, fyller opp med rullestoler og ting, og drar hjem og deler ut i landsbyen. Mm. Jeg har fortalt dette til hvert eneste parti som jeg har møtt nedover på Karl Johan foran valget. Alle sier at dette må vi gjøre noe med, men De Grønne, AP, Venstre, Kristelig Folkeparti, uavhengig av hvem det har vært, som har vært veldig applauderende,
Norsk presse skriver dere ikke om det, vi har kontaktet dem, dette burde dere skrive om, kommer ingen tilbakemeldinger, vi blir bare stående. Mm. Og nå under koronaen så måtte vi gi opp, for nå har prisen på konteineren gått opp til rundt en 40 000 for å få sendt den. Mm. Tidligere så var den 20 000. Mm. Og jeg hadde 300 000 som jeg kunne bruke på det, så dem er brukt opp. Mm. Men hele den ideen å ta brukbare hjelpemidler fra Norge, som bare blir kastet, putte i en konteiner og sende ned, det burde jo være noe som da de politiske partiene kunne se. Det vi har finnet ut er at det koster oss, den rullestolen som vi leverer på trappa til den gamle mor der i landsbyen, koster 40 kroner når vi leverer den til henne i transport og utgifter. Det er jo utrolig mye billigere. Men å få gjennomslag for det, kanskje det kan komme noe når vi sitter og prater om det her, at noen kommer, men dette er noe vi ønsker å dra i gang igjen nå da etter korona, men da trenger vi litt økonomi til det. Mm-hmm. Kan du si litt om livet for nordmenn i Thailand? Du har jo sagt litt allerede, men dette at veldig mange av dem da flytter, altså de møter gjerne da kvinnene mens de er på et mer kjent feriested. Mm-hmm. Og disse kvinnene, hvor type jobber de? Dette er ikke nettbasert kontakt, liksom. Kan du si litt om prosessen, og lærer de seg da thai og disse nordmennene etter hvert, og hvordan ser livet ut? Nei, det er selvfølgelig mye mer nå som er nettbasert. Mm. Men det som er en selvfølge er også at Thailand er fattig i stor sammenheng, slik at disse kvinnene kommer jo fra de fattige strøkene og drar ned til disse turiststedene for å tjene penger, ikke sant? Mm. Og da jobber de jo her og der og hvor de kan, og massasje, og noen jobber i barer, og noen jobber på forskjellige steder. Mm. Men utgangspunktet er at det betyr jo ikke at det er der de ønsker å være. Ja. Og en del kommer de rett og slett for å treffe en utlending og forsøke å bli gift med han. Mm. Nordmenn er spesielt populære, og vet du hvorfor? Det er én ting. Mm. Vi bryr oss ikke om hvor mange barn denne kvinnen har fra første ekteskap. Mm. Vi er egentlig veldig glad hvis hun har med seg noen unger. Ja. Men, og det betyr at vi er veldig populære, og så sprer det seg selvfølgelig rundt til disse thai-kvinnene. Og da, etter et år eller to eller hva, så flytter de da ut. Kona sier, dette går ikke lenger for oss nå å bo her i Pattaya og Jomtien. Vi må ut i distriktet, hjem til landsbyen min. Mm. Jeg må også ta vare på min mor og far, og så videre. Og så flytter de dit. Og da medfører det at den konas mor og far får det bedre, hjelp på sykehus, den konas barn får en utdanning, for nordmannen vil sørge for at barna får utdanning. Mm. Og så det blir en bedring av hele situasjonen. Mm. Og det er det der da som de lever, og det er det som da blir utgangspunktet for det jeg sier, at en del av disse nordmenn ønsker jo ikke å dra tilbake til Norge igjen. Mm. Men vi ønsker å ha det samme systemet, i alle fall siden vi betaler skatt til Norge. Mm. Så vil vi også gjerne ha de samme rettighetene som nordmenn som betaler skatt. Mm. Så derfor så er livet egentlig greit under forutsetning av at vi får da det som folk har lovt oss fra norske myndigheter. Mm. Det som jo har skjedd er jo at flytter du fra Norge med et barn, så mister du barnetrygden etter 6 måneder i utlandet. Du får ikke noe barnetrygd lenger. Mm. Men så har man lagt inn da et system med barnetilskudd til funksjonshemmede, trygdede pensjonister som bor i utlandet, hvis de har barn som er det norske bekreftet fra ambassaden og så videre. Mm. Men her i fjor sommer så tok de jo fra oss barnetilskuddet på 3000 kroner. Det er borte. Og det var jo de pengene som da nordmenn brukte til å skaffe en bedre utdanning til sine barn. Men er dette, for at, var det sånn tidligere at man kunne få barnetrygd hvis man gifta seg med da en thai-kvinne, og hvis hun hadde barn fra før? Nei, så det måtte være dine egne barn. Ja, men du har aldri fått barnetrygd. Den mister du etter 6 måneder i utlandet. De eneste som beholder barnetrygden er de
ansatte på ambassaden og i Sjømannskirken. Mm. Alle andre mister det. Mm. Men derfor så kom dette barnetilskuddet inn. Mm. Og det er så mye som var så mye som 3000, mm. og det skaper jo en kraftig effekt, mm. for det er jo den som gir deg mulighet til å kunne kjøpe en utdanning til denne barn, mm. som er bedre enn den tradisjonelle offentlige skolegangen i Thailand, mm. for den er ikke helt bra. Mm. Lærer de seg thai, mange av disse nordmennene som da integrerer, de må vel nesten gjøre det hvis de flytter ut på landsbygda og blir integrert i konas familie? Det er et spørsmål med dobbeltsidig sverd. Jeg prater ikke godt nok thai. Mm. Jeg prater faktisk bedre hebraisk enn jeg prater thai, selv om jeg har bodd 20 år i Thailand. Ja. Thai er et veldig vanskelig språk. De har 77 tegn, og de har 5 toner. Mm. Og hvis du sier ma, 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 så betyr det at hunden og hesten kommer. Det er bare tone som er forskjellen. Så det er mange som lærer seg, og mange lærer seg ikke, men de blir integrert i alle fall, mm. på grunn av for det første at det er dem som kommer med den økonomien som trengs i denne lille landsbyen, mm. og derav så blir det et samspill. Mm. Det andre er at folk lærer seg engelsk, det andre er at det skjer på veldig enkel kommunikasjon, pidgin, mm. og så videre, men den andre veien går jo da når barna lærer seg engelsk, barna lærer seg norsk. En del av de barna, jeg har jo fire barn fra Thailand som er adoptert, som er sendt til Norge og gått på skole her og prater flytende norsk, flytende thai, flytende engelsk. Slik at kvalitetsendringen skjer i alle fall nedover i systemet og innover til den kona som da lærer seg engelsk. Mm. Og oppdager det at situasjonen hennes i Pattaya eller Phuket eller hvor hun er, mm. blir bedre jo mer i engelsk hun kan, mm. og hun blir også verdifull for arbeidsgivere i dette området. Mm. Men for å adressere noe av de tingene som altså de fordommene som da er mot nordmenn i Thailand, og det å skaffe seg, eller at man får seg thailandske kvinner og partnere, i forhold til at det er et aspekt av prostitusjon inne i bildet, er det mange vil si, og aldersforskjellen som gjerne er involvert. Men kan du si litt om det? Altså er det, hvordan ser man på den type virksomhet som disse jentene da, på måten de treffer disse utlendingene på, og hvordan ser man på, hva skal jeg si, det vi kanskje kaller prostitusjon da, her i Norge, hvordan ser man på det i Thailand? Virkeligheten er jo at prostitusjon er jo tillatt i veldig mange land her i Vesten. Mm. Og denne sexloven som har kommet, som da gjør at menn har ikke lov til å kjøpe sex, men kvinner har tillatt seg til å selge sex. Mm. Her er jo både Unge Venstre, det er jo 3 ungdomspartier nå som ønsker å fjerne denne loven her i Norge, mm. og gjøre da prostitusjon lovlig. I Tyskland er det lovlig, de forskjellige andre landene er det lovlig. Mm. Så det er her, men så blir det plutselig da annerledes når vi skal se på Thailand. Mm. I utgangspunktet, så selv om et av de største horehusene, så vidt jeg vet om, her i Europa ligger i Kiel, mm. og kronprins Harald og ferja fra Oslo knytter seg omtrent til det horehuset når de får lagt til kai, mm. så er det ingen som tar avstand fra sykkelturer i Rindalen av den grunn. Mm. Men Thailand har liksom blitt fanget inn i at det er det som skjer, og det er klart det skjer. Mm. Men utgangspunktet er at vi treffer folk der vi treffer dem, og så treffer vi dem på det personlige planet. Mm. Og selv om utbytte mellom 2 mennesker er spørsmål om sex, mm. det skjer jo her hver eneste natt i Oslo også. Mm. Du har betalt 4,5 liter, og så har du sex med noen. Mm. Men utgangspunktet der nede er at du kommer jo tross alt så tett på hverandre, fysisk. Mm. Og så utvikler det seg da et forhold, mm. hvor der nede så er det ingen som bryr seg om det. Ingen bryr seg om alder. Ingen bryr seg om at mannen er eldre. Det er veldig vanlig i den østlige kulturen at mannen er betydelig eldre enn kvinnen. Så det gjelder også for rene thai-ekteskap? Ja. Mm. Og du kan si at de som har mye penger og er virkelig gamle, de er veldig populære. Og vi har også et begrep som heter Mianoi, som betyr ny kone, mm. lille kone. Mm. Og det er en del thai som har flere
nye koner, altså. Mm. Samme måte som franskmann kjent for å ha sine elskerinner, mm. så finnes også det i Thailand. Men i utgangspunktet så er det, lovene er, man kan bare være gift med en person av gangen i Thailand, eller kan man ha polygami? Nej, jag tror inte det. Nej, det har inte nog med att man kan ha polygami för du må vara gift med en. Ja. Men alltså, slik är det väl i Frankrike också att du har din impetit différence är det de kallar det, en liten skillnad. Ja. Ja. Mm. Men så, Nej, så det är inte något problem där nere. Mm. Och det att så vara en gammal man och gå på gatan med en yngre kvinna är det ingen som bryr sig om i det hela taget. Och det kan ta lite den andra vägen universitetet upp i Konken. De har företagit en undersökelse hos avgångsklasserna. Vad önskar du att jobba med när du blir vuxen? 60% av jentene säger jag vill bli gift med en farang. Mm. Det är målsetningen för att det är där de ser. De ser ju det att här drar en kvinna från landsbyen ned till Pattaya och så efter 3 år så kommer hon hem med en man från Schweiz eller Norge eller var det är och så bygger han ett hus till familjen och så får barna till den jenta lov att gå på skole och så blir livskvaliteten bättre och det sitter ju de andra jenten i landsbyen och ser på. Mm. Hvordan skedde dette? Jo, för att hun klarte att finna sig en farang och nu är den farangen och hun gift och nu har de det gott. Mm. Och denne kvinnan får da ferier i Norge runt, ikke sant, barn har utdanning, slik att livskvaliteten har ökt. Mm. Och om för att vara helt jag ger blanke blaffen i hvordan folk mötes. Mm. Om det är utbytta pengar eller vad det bryr jag mig heller ingenting om men när det blir ett förhållande som blir värdefullt för bägge parter och bägge parter önskar det och en kvinna på 30 år i Thailand är fortsatt en kvinna på 30 år har hon i tillägg 2 barn så är hon ända mer moden än hvis hon inte hade haft någon barn och kvinnor på 60-70 år i Thailand dem finner du inte längre för dem är ofta död och ofta så är de utav systemet för att säga det sånt. De söker inte efter någon ny partner, de lever livet sitt där uppe i landsbygden sånt som de utifrån bästa Men vi skapar det inte lite sån missunnelse och med disse jentene som då skaffer sig disse utlendingene? Jo, men da kan du si, da er det kanskje mor din som peker og sier at ja, men da får du gå og gjøre det samme, da får du dra og jobbe i Pattaya du også, så du treffer en du også. Mm. For det er jo det som alle disse sier til hverandre, skal du ha sjanse til å treffe en farang og få en livskvalitet som er bedre, så må du jo dra dit hvor farangen er, og det er jo i turiststrøkene. Mm. Det er jo en selvfølge. Mm. Og da er det klart at dette blir en effekt som er ganske stor. Når da disse kvalitetsendringene er i ferd med å skje. Mm. Og veldig mye av det samme skjer også helt sikkert på Filippinene. Mm. Altså det er ikke sånn at det blir sittende en hel masse thai-menn som ikke får seg koner fordi de blir plukket opp av vestlige menn da? Selvfølgelig så kan det hende at det sånne ting forekommer, men i utgangspunktet det som vi ofte treffer, det er jo de som har skilt seg, for thai-kvinnene skiller seg også, og så blir de sittende igjen med barna, for mannen tar ikke med seg de barna stort sett, selv om mannen har en ganske kraftig, sterk farsrolle i Thailand, mye sterkere enn i hvilket som helst annet land som jeg kjenner til, dette får jo en effekt gjennom hele samfunnet altså, som er ganske kraftig og da er det klart at thai-mannen, broren onkelen, faren de tjener jo også på at denne livskvaliteten skjer og så kan du si at hvilken norsk kvinne vil ikke si ja takk til en date med Røkke alle vil jo snuble over hverandre for å få lov å få en middag og drikke litt rødvin og treffe denne utrolige kvalitetsvirkeligheten som han representerer for en kvinne. Mm. Og sånn er det der nede også, bare på et litt lavere plan. Mm. Men når vi kommer ned med penger, så er jo utgangspunktet at her kommer pensjon inn en gang i måneden, det er det du kan bruke og så videre. Mm. Og det skaper altså ringvirkninger som er ganske store, spesielt ute i distriktene. Mm. Ja. Problemet nå er jo kursen som er så utrolig dårlig, pluss at norske myndigheter
Og her i Norge så en enorm, ser vi kaller den lov om kildeskatt, vi kaller den for misunnelsesloven. Mm. Det en kraftig misunnelse for oss som der, og så blir det laget nye myter, nye fordommer, og så blir da dette du sier at det hele tiden man ender tilbake til, det den 70-åringen som sitter på stranda med en 17-åring, mm. og som drita hver dag. Mm. Noe som ikke sannheten. Mm. Sannheten men det forekommer vel det også. Men helt det sikkert. Ja. Men du mener at det gir, holdt jeg på å si, det gir dere andre et dårlig rykte? Ja. Et ufortjent dårlig rykte da? For at det som dette ofte skjer, det jo det første halve året du der nede. Mm. Det første året så fyker du rundt i dette barmiljøet. Mm. Men så etter en stund så ser du jo også selv, og denne kvinnen som da kommer inn, at dette går ikke. Dette må vi lage en forandring på. Mm. Og så drar du da til landsbyen, slår deg ned der, eller setter i gang med et byggeprosjekt sammen med denne kvinnen du sammen med, mm. og så skjer det store kvalitative endringer. Mm. Ja. Kan du si litt, hva den typiske norske mannen som reiser ned til Thailand og som etablerer et sånt liv? Hvem det? Hvem snakker vi om? Jeg barnevernpedagog, mm. og jeg også kvartermester i marine. Men du kom jo ned der av litt andre grunner. Ja, ja. Det er klart. Men det hvis du ser på hvem som der, så det tidligere tandleger, det leger, det advokater, det folk med høy utdanning, det folk som har vært ansatt i NAV, det longtradersjåfører, det lastebilsjåfører, du har hele spektret. Og han som jeg driver mitt sted sammen der oppe, og som har vært der nå i 6-8 år og gjort en kjempejobb sammen med meg, mm. han lastebilsjåfør fra Norge. Men han jobber altså nå med rehabilitering av norske i Thailand. Mm. Og jeg ville ikke bytte han ut i det hele tatt. Han gift med en thai-kvinne. Denne thai-kvinnen kom fra et massasjested hvor hun jobbet, traff hverandre der, og hun nå manager for oss, og mm. driver stedet helt perfekt, så jeg behøver knapt nok være der. Mm. Og de vil overta stedet mitt når jeg dør, mm. uten at det blir noen kroner å gjøre knyttet til det, da overtar de. Mm. Sånn at i utgangspunktet, så det hele spektret. Hele spektret, og du... Men det gjerne folk som har vært gift i Norge før, som har barn, eller har de vært single, de ungkarer, kan du bare... Det ofte folk som har vært gift i Norge, som i utgangspunktet blir skilt, som i utgangspunktet har behov for å skaffe seg en ny virkelighet, og det også veldig ofte folk som kommer ned og i 2-3 uker, blir så begeistret at de kommer ned igjen da 6-7 måneder etterpå, 2-3 uker, og så blir det oftere og oftere, inntil de da slutt bestemmer seg for å flytte ned. Og så jo saken den at har du en hus eller leilighet eller et eller annet i Norge som du selger, så har du jo med deg noe økonomi som du kan bruke til å etablere deg selv der nede. Men det ingen forskjell, du vet. Det jo det som en del av mytene, det det som en del av fordommene, at man tror det bare taperne i Norge mm. som ikke klarer å få norske kvinner. Men jeg mener, så, du har jo vært jævla heldig, unnfølgelig uttrykket, og skaffet deg en kjempedame som ikke var norsk opprinnelig. Så vi forskjellige. Og vi lever jo det tokulturelle livet der nede hele veien. Så det jeg blir overrasket etter en halvtimmes prat med noen jøss, er jo advokat. Mm. Ja. Men i forhold til, for at vi har jo, en ting jo da norske menn som boser, som finner seg en kvinne, en dame i Thailand og bosetter seg i Thailand. Men du har jo også dette fenomenet med norske menn som henter konene til Norge. Ja. Er det to helt separate prosesser egentlig? Altså at det man måtte gå fram på en annen type måte, at de som
de som treffer damene sine i Thailand har en tendens til å bli der, mens dette med å hente dem til Norge gjerne, er det mer som er nettbasert da, eller hvordan henger Nei, det sammen? Nei, altså nettbasert kan vel så gjerne skje der nede, for det er et stort land med 70 millioner innbyggere, ikke sant? Og kvinnene bor jo langt ute i bussen. Ja. Det er jo 10 timer fra Bangkok og opp til meg, blant annet. Ja. Men utgangspunktet er det at dette fenomenet tror jeg utelukkende har noe med alder å gjøre. At du drar ned, du drar på ferie, du treffer en kvinne, du drar ned på ferie 4 måneder etterpå, treffer samme kvinnen, du drar ned igjen etterpå. Men du har ikke mulighet til å pensjonere deg enda. Du må være i Norge 10 år til og jobbe opp pengene. Ja. Så henter du kvinnen opp til Norge, for du har jo etablert et kjærlighetsforhold til henne. Mm. Jeg har jo også hatt den med da, min thai-kone til Norge, og bodde her med 2 av hennes barn. Mm. Og så, når da de begynner å nå pensjonsalderen, så har hun også begynt å jobbe i Norge, for de er veldig aktive på å være på arbeidsmarkedet, thai-kvinnen i Norge, og så klarer de å spare opp penger seg imellom, slik at da når han når pensjonsalderen, så sier hun at nå flytter vi hjem. Ja, akkurat. Og så flytter de ned, og så lever han der da de siste årene til han stryker med. Mm. Det tror jeg er en sånn modell som fungerer. Mm. Men hva... Hva er mot, eller hva ville du advare mot når det gjelder å gjøre noe sånt i forhold til, for man tenker gjerne, ikke sant, noen vil tenke at det norske systemet er på en måte, norske helsevesenet er bedre, og så videre, ikke sant, og når du blir gammel og blir syk, og, ikke sant, du trenger mer av den type hjelp, så vil det være dårligere i Thailand, eller et annet da, land utenfor EU enn det er i Norge. Hva vil du ha å si til det? Ja, jeg vet ikke om det er helt riktig, for at mye utgangspunktet er at har du noen penger, så er også dette helsevesenet der ute ganske bra. Mm. Og det andre som er problematikken i dette, det er jo nettopp det at helsevesenet her i Norge fungerer jo ikke alltid heller så bra, i alle fall ikke når det gjelder eldre, og hvis du liksom ser på at du er enslig og hva du, så har de jo ikke så veldig bra på en del av de pleiehjemmene og en del av de eldre her i Norge, for det blir jo veldig, veldig mye isolasjon. Der nede kan du være i en familie, du kan være frisk luft, gode grønnsaker, du lever lenger, du har i utgangspunktet mye, mye bedre. Så det er ikke sikkert at liksom den tankegangen der holder vann når det gjelder det praktiske. Men alle lever jo sitt eget personlige liv, og de må jo ta stilling til det, ikke sant? Og i mitt tilfelle, jeg har jo 4 barn som er da fra Thailand, som har kommet til Norge. Alle 4 er nå i Norge. De har ingen ønsker om å komme tilbake til Thailand, før de kanskje selv blir pensjonister. De jobber og er i fullt under utdanning på universitetet og så videre her i Norge, og har pratet perfekt norsk, og har da laget et liv i Norge som de er fornøyd med på nåværende tidspunkt. Som ikke betyr at de ikke om 5-6 år vil ønske de å bytte. Det er en mulighet. Supert. Da tar vi bare en liten pause, for nå så jeg hva som var... Det var kamera, var for varmt, stod det. Du har... For noen år siden så ble det jo snakk om det norske innvandringsregnskapet. Det var noen journalister i Finansavisen som begynte å gå tallene etter i sømmene, og eksponerte jo at det var betydelige kostnader forbundet med innvandringen fra hvert fall visse land. På generelt grunnlag. Men du har lyst til å snakke litt om utvandringsregnskap, for du mener at det er besparelser og ting ved utvandringen som ikke er hverken inkluderes i norsk offentlighet, eller er kjent i norsk offentlighet, eller tatt hensyn til av politikerne. Kan du si litt om det? Ja, det kan jeg godt, på grunn av at Statistisk sentralbyrå har regnet ut at skal vi bare ha på meg brillene, hvert år så forlater mellom 21.257 og 25.854 mennesker Norge. I løpet av de siste 10 årene har over 235.000 mennesker forlatt landet. Det er omtrent Bergens befolkning i løpet av en 10-årsperiode. Det er helt klart at disse menneskene påvirker norsk helsevesen blant annet.
Og når vi også vet da, for at de 60-80% av de som flytter ut til Thailand, Filippinene og varmere strøk, de gjør det av egen helse eller medisinske årsaker. Så det er altså folk som ville belaste helsevesenet i Norge kraftig hvis de hadde blitt her. Det som er da det bittre i dette, innvandringsregnskapet blir jo masse diskusjoner, og det er det vi nå ønsker om innvandringsregnskap. Nei, utvandringsregnskap, unnskyld. Mm. For vi klarer å se at dette er da, som jeg sier, når folk ikke bor i Norge, så sparer de jo Norge for å bruke sykehus og bibliotek og alt mulig, ikke sant? John Hustad i 2019, er journalisten. Journalisten i Dag og Tid, han skrev en tresiders artikkel i Dag og Tid i 2019. Han dokumenterer i denne artikkelen at alle mennesker over 67 år i Norge koster Norge 450 000 kroner i året per pensjonist. Mm. Det er de som er her. Det betyr jo... Ja, da snakker vi om penger utenom selve pensjonen. Da snakker ja, vi om kostnader. Det vi prater om er offentlig, kun offentlige utgifter. Mm. Og det er hjemmehjelp, hjemmesykepleie, legebesøk, sykehus, rehabilitering, offentlige og kommunale og statlige utgifter, politi, brandvesen, eldresenter, pleiehjem, pasientreise, de har jo disse pasienttransportene, transport, hjelpemidler, tannlegebesøk og så videre. Det er alle offentlige utgifter. Mm. Og 450 000 kroner i året per pensjonist. Mm. Det er jo de eldre. Det er jo de som tilligger da helsevesenet til byrde her i Norge. Når de flytter utenfor EU, så er det jo en besparelse på den summen som i utgangspunktet vil skje. Men vi vil at Statistisk sentralbyrå, og vi presser ganske hardt på, skal lage et utvandringsregnskap, slik at vi kan få de konkrete tallene. Hvorfor? På grunn av at VG, Dagblad, NRK, massemedia, de er ikke interessert i å få vite hvor mye vi sparer Norge for. De vil bare fortsatt ha historier om 70-åringer på stranda med 17-åringer på fanget og som drikker seg drita. Mm. Derfor er vi nødt til å få dette utvandringsregnskapet fra Statistisk sentralbyrå, for da har vi en sannhet på hvor mye vi sparer Norge. Og hvis vi da sier at folk får 30-300 000 i året i pensjon, som de tar med seg til utlandet, så er det likevel en besparelse på 150 000 kroner per pensjonist som flytter. Mm. Og det har jo ingen utgifter da med dem her i Norge. Og medlemskap i NAV og Helfo, det betaler jo vi allikevel, selv om vi bor i utlandet. Mm. Vi bare flytter over til å betale NAV International, og det er dyrere, for at vi må betale ca. 7,5% ekstra. Dere betaler vel 2,5% for å være medlem av NAV. Vi der ute betaler 2,5%, nei 7,5%, opp til 9, på grunn av at vi må betale for arbeidsgiverandelen allikevel. Mm. Slik at dette er, og det som er så skremmende er jo da at politikerne ikke er villige til å gå inn og se på dette, at massemedia ikke er villige å skrive om det, på tross av at det ligger en mengde med dokumentasjon som burde bety at dette er veldig spennende. Og hvis Norge er i krise, så burde man jo se på hvor er utgiftene er. Og utgiftene er jo det de prater kommer i eldrebølgen. Mm. Men så skal de løse eldrebølgen da her i Norge ved eventuelt å importere sykepleiere eller hva for å kunne takle. I stedet for å la de som frivillig vil og ønsker flytte til utlandet. Og her er det jo masse pensjonister som vil, og som allerede i dag. Nå har jo en del av de rikingene i Norge vist oss en vei til å komme ut. Og det viser seg jo også at jeg leste artikler her i at hvis du hadde ca. 5 millioner kroner, så kunne du klare deg veldig godt utenfor EU hvis du flyttet til et lavkostland. Og det er jo ikke alle... Ja, 5 millioner som oppsparte norske, midler. Ja, selger du huset ditt i Norge, og det er verdt 5 millioner, så har du penger du kan starte opp med. Ja. Sånn at dette er det viktigste arbeidet som vi har i denne nye organisasjonen vi har startet for nordmenn i Thailand, det er å kjempe for å få til et utvandringsregnskap. For inntil vi får det, så får vi ikke seriøs behandling i massemedia i Norge. Mm. Vi er nødt til å ha dette dokumentert, da kan vi ta debatten. Men hvilken, hvis dere får det, eller hvis det da blir, på en måte, blir dokumentert, hva,
dere ønsker vel noe mer enn at det bare skal bli kjent at det er besparelser ved utflytting? Dere har vel noen krav, det er vel noe ved systemet sånn det fungerer nå som dere da er misfornøyd ved, er det ikke det? Jo, altså, dere ønsker, for at hvis du kan... Hvis vi først kan si det, altså hvis dere da, for da de 450 000 i gjennomsnitt da, som en pensjonist koster ja. av ulike av de tjenestene du regnet opp, ja. Man vil jo ha behov for noe av det i Thailand også, hvis man er pensjonist. Dekkes, må man fullt ut da dekke det av sin egen trygd, eller får man noe, er det sånn at norske myndigheter kan gå inn for eksempel og betale en sykehusregning i Thailand? Hvis man har behov for det. Hvis du er medlem av NAV International, NAV, mm. når du flytter ut, så blir du medlem av NAV International. Mm. I Thailand så er det 1290 frivillige medlemmer av folketrygden, altså som er medlem i denne NAV International. Mm. De betaler inn til folketrygden 24.750.000 kroner i året. Mm. Men folketrygden, NAV, Helfo, betaler ut til sykehusutgifter og så videre for de som bor i Thailand 11,7 millioner. Mm. De tjener altså dobbelt på innbetalingen fra de som bor der, mm. som det de har til utgifter til dem som bor der. Og vi vil gjerne ha revurdert for at det utgangspunktet, de satsene for folk som bor utenfor EU, har ikke vært reevaluert, er ikke det det heter? Mm. Siden, hva var det, jeg må slå opp her bare for å si det, på 28 år, mm. 1997, da revurderte man disse utgiftene til oss som bor utenfor EU. Mm. 28 år har ikke dette vært revurdert. Men du mener dere betaler for mye? Ja, altså, vi betaler dobbelt så mye. Ja. Nei, men er kravet da at dere sa at på en måte, dere skal da betale relativt sett mindre enn prosentvis mindre enn dere gjør nå? Er det ikke det nødvendigvis, men vi kan gå tilbake da til å se alle de tingene de har fjernet. For eksempel barnetilskuddet på 3000 kroner måneden, mm. som da gikk direkte til norske barn som tilfeldigvis bodde i utlandet, og som skaffet dem skoleutgang. Det vil vi ha tilbake igjen. Tidligere så ga ambassaden en garanti hvis du ble lagt inn og du var medlemmen av på et sykehus, hvor da ambassaden stemplet, så du slapp å betale ut på forhånd disse utgiftene til sykehus. Nå har de fjernet denne garantien. Så når du nå blir lagt inn på et sykehus, så må du betale for hele sykehusoppholdet selv, og så kan du søke NAV om å få det tilbake, men tilbakebetalingen er mye, mye, mye lavere enn det det koster. De dekker nå rundt 4.270 kroner i døgnet når du ligger på et sykehus i Thailand, og det er ikke på langt nær det som trengs hvis du skal ha en stentoperasjon, blindtarmoperasjon eller hva det er, mye høyere, og da må du betale egenandelen. På grunn av at da man har ikke revurdert... Man har ikke revurdert tallene, satsene siden 1997, nei. Er akkurat. Ja. Så her vil men dette vi da, gjelder alle land utenfor EU, eller er det bare Thailand? Nei, det er Thailand som ikke er revurdert, men altså det vil jo gjelde alle land i prinsippet utenfor EU, ja. For at det gjør jo ikke så stor forskjell. Men det betyr jo bare at tallet blir større ja. Jo flere folk du får med som bor utenom. Ja. Og så har man ikke så veldig god oversikt heller over hvor mye og hvem. På grunn av dette er jo glidende overganger. Du kommer som turist, og så kommer du som turist, og så et eller annet sted på en sånn, så ender du opp med å bo der. Mm. Men det er jo... Kildeskatten, hvorfor trekker oss 15% når vi sparer Norge for 450 000 kroner? Det er en annen ting igjen. Hvorfor skal vi betale skatt til et land som ikke vi benytter noen av de? Internasjonale skatteregler er jo sånn at du skal betale skatt når og hvis, og på grunn av at du skal ha noe tilbake igjen. Mm. Men når du ikke får noe tilbake igjen, hvordan kan man da fortsette å kreve skatt? Mm. Det er jo det som da skaper bitterhet i utgangspunktet hos folk. Og flere nå hopper av NAV, ja, for hvis du har en riktig alder, for da kan du skaffe deg en rimeligere forsikring i utlandet, mm. som er bedre enn det NAV klarer å gi deg. Men når du når opp i en alder og blir pensjonist, og du har dratt med deg diabetes en del, da kan du bare gi opp og få disse private forsikringene. Da er det dette NAV-systemet som må inn, men da må det revurderes. Mm. Og så må det gjøres i forhold til respekt.
alle andre kulturer i verden, så vidt jeg kjenner, så respekterer man de eldre og de gamle, mm. og man lytter på dem. Norge gjør ikke det. Mm. Og det er bittert når du har vært der og jobbet. For du får jo ikke en pensjon trygt hvis ikke du har bygd opp denne selv i løpet av ditt arbeidsliv. Mm. Og vi gjorde jo en kontrakt når vi gikk inn i arbeidslivet, vi som er på min alder, når vi var 16 år. Mm. Og vi har betalt hele veien, og da står vi liksom her. Hadde det vært et privat forsikringsselskap vi hadde betalt dette til, så hadde vi kun tatt dette selskapet til retten, og så ville vi vinne. Mm. Men så lenge det er den norske staten, så kan vi ikke gjøre noe med det. Nei. For de bare skifter på å lage avgifter og skatt og så videre, og så trekker fra oss da. Og det plutselig å fjerne 15% fra pensjonen vår, som de da tok når de innførte kildeskatten. Det, kan du forklare litt, hva er kildeskatt? Kildeskatt er så enkelt at det bare betyr skatt ved kilden, altså tax at source, at du betaler en skatt til dem som betaler deg ut denne pensjonen. Mm. Det er det som kildeskatten i prinsippet betyr. Mm. Men for Norges del, og nordmenns del, og norske pensjonister, så er det 15% flat beskatning. Som betales til thailandske myndigheter? Nei, det er norske. Det er Norge, det er kun Norge. Ja. Mm. Ja, så pengene går til Norge, for de betaler ut, ja, okay. og så skal de ha da 15% tilbake for dette. Mm. Men dere andre som bor her i Norge og skatter etter norske, andre norske skattelover, dere har jo fratrekksmuligheter på oppfysking av hus, og hvis dere leier ut, og det er renter i banken du kan trekke fra. Altså, dere har jo, vi har ikke det. Mm. Den er flat, ingen muligheter til å foreta noen endringer. Men så kan man jo si, ikke sant, at selv med de ordningene som er nå, og her tenker jeg også at det kommer inn, for det må jo ha vært da, disse satsene på sykehus for eksempel i Thailand, de satsene er jo basert på norske kroner, og de justeres ikke i henhold til kronekurser som nå har stupt som bare det, jeg vil tro, i forhold til Thai-baht også. Ja. Ikke sant? Ja. Mm. Men du kan si at selv da med et opplegg som vi har nå, som du sier er dårlig, så er det likevel 6000 nordmenn som er i Thailand. Ja. Ikke sant? Og da kan man jo si det sånn fra, ikke sant, et argument kan være da fra norske myndigheter, er at ja, men det er jo tydeligvis bra nok allikevel, som gjør at dere velger å bli der. Men altså, det er det ene, ikke sant, som argumentet man kan komme mot, mot det med. Men det andre er jo da, hva tror du, er det sånn at det er mange som velger å ikke dra og bosette seg for eksempel i Thailand, eller på Filippinene, eller i Brasil, på grunn av at reglene er ugunstige, sånn at hvis det da hadde blitt, hvis det hadde blitt da med mer reflektert det faktisk koster, og det man faktisk sparer i Norge, sånn at man tenkt seg fra norsk side, ja, det er jo faktisk en fordel for oss, at disse flytter ut, disse pensjonistene flytter ut, så la oss da legge til rette for det. Tror du det ville vært da betydelig mange flere som hadde flyttet ut? Ingen tvil, og du kan si det på en litt annen måte. Informasjonen vi sitter med, så Japan og Sør-Korea, når pensjonister som når pensjonsalderen flytter fra de landene, og det er veldig mange japanere som flytter til Malaysia, til Penang, så får de utbetalt en stor sum av pensjonen sin på en gang, på grunn av at myndighetene her er klare over at de sparer helsevesenet i hjemlandet ved at de flytter ut. Mm. Og hvis du drar til Malaysia, så har Malaysia et program som heter MM2H, Malaysia My Second Home, der slipper du skatt, hvis du kommer med som pensjonist til Malaysia. Malaysiske myndigheter har sagt det at vi vil heller ha en engelskmann boende her som bruker 2000 pund i Penang enn at han bruker 2000 pund i måneden i Liverpool. Mm. For han kjøper mat, han kjøper klær, han kjøper hus, han kjøper bil og så videre. Mm. Så der er ingen skatt på det. Og det er jo da bare litt annerledes måte å tenke på, og det er her som Norge da ikke klarer det, på grunn av at de i utgangspunktet styrer veldig med dette skattesystemet, og at folk skal være såkalt like, og at da de ikke engang klarer å respektere de som er rike, og som er gründere, og som har satt i gang ting, men de skal også plukke så mye fra dem at de nå flykter ut. Og det betyr jo at også mange som sitter og tenker på det, men det som er den store skygge nå, det er usikkerheten, for vi vet ikke om vi kan stole på norske myndigheter lenger, for de endrer og endrer og endrer, og de beskjærer og de beskjærer, og de beskjærer oss i utlandet først, for vi kan ikke lage en demonstrasjon foran Stortinget.
For da må vi hente folk fra Brasil og Filippinene og Thailand, og det klarer ikke vi. Derfor så tar de oss, for vi blir i utgangspunktet ufarlige motstandere. Men tror du da de gjør det, at liksom logikken og tankegangen da, sier Finansdepartementet, som gir jo råd til politikerne for hvordan de blir utformet det her, at de, ikke, at de ser på dere som en sånn holdt jeg på å si, cash cow, eller som man sier, at en sånn pengebinge, og at de i utgangspunktet tenker, her vil vi suge mest mulig ut av dem, snarere enn at, for at hvis det du sier er riktig, og det gir jo, jeg har jo sett litt på tallene tidligere også, så er det jo en fordel for Norge, for staten, hvis du ser økonomisk på det, å få pensjonistene ut, rett og slett. Ja. Ikke sant? Det koster så mye, og med stadig flere i eldrebølgen, det koster oss mindre, og ha dere bonus i utlandet enn at dere bor i Norge. Så at for Finansdepartementet så ville det vært en fordel å få dere ut. Ja, og så kan du si den andre veien at tallet som jeg har sett er at det er 50 000 pensjonister som bor utenfor EU. Hvis halvparten av dem, 25 000, bare plutselig bestemte seg at de flyttet hjem til Norge, så ville helsevesenet knekke i løpet av 4 dager. Fullstendig. Og det er liksom det som da nå på en måte er i ferd med å skje. Jeg vet om mange som har vært tvunget til å flytte tilbake til Norge igjen. Ja, på grunn av økonomi, på grunn av systemet, skattesystemet og refusjonsordningene. Vi pleier å si det med en litt sånn kjapp formulering. Vi norske pensjonister som bor i Thailand, vi har kun to problemer med Thailand, og det er norsk skattevesen og norsk NAV. Det er de eneste problemene vi har, som skaper store problemer for oss. Og ja, som jeg sa, hvis halvparten hadde flyttet tilbake, så hadde det blitt et kjempeproblem for helsevesenet. For de kan jo ikke nekte oss å komme hjem, vi har jo pass. Ja. Men, si at man hadde fått en nytenkning da rundt det her, og tenkte at på statlig nivå, at vi må tenke økonomi der, og det er en fordel. Og i tillegg så er det jo en sånn uhjelpskomponent også, sier du, det du sier er at dere er velkomne fordi dere har penger, mer penger som dere kan bruke. Malaysia er et eksempel, vi sier det samme i Thailand, Filippine, kjenner jeg for dårlig til hvordan det er med for norske pensjonister i Brasil, men de vil også ha dere. Men si at man hadde da nærmest lagt til rette, ikke sant? Altså begynt å snakke positivt om det her, og ikke sant? Nærmest offentlige sånne informasjonskampanjer, ikke sant? For å få dere til å reise ut. Så kan man jo si en av de tingene som da, for når det gjelder både i sånn Thailand, Filippinene, jeg vil tro kanskje også Brasil, så snakker vi om menn. Da vil vi sitte i, for liksom sette det litt på spissen, altså vil norske mannlige pensjonister single, reise ut, og så har de eldre kvinnene vært igjen i Norge. Hvor mange spørsmål er stilt, men hvor mange eldre menn i Norge er det som dater eldre kvinner for å finne seg en ny kone? Ja. Er det noe som skjer i det hele tatt? Er 60-70 års gamle kvinner på jakt på datingmarkedet til å finne en mann eller ikke? Sånn at dette betyr jo bare at... Ja, men jeg tror faktisk jeg har hørt om det. Det er også, kvinner er jo også interessert i, og kanskje minst like interessert som menn, til å ikke sitte og være alene, og så mann er skilsmisse, eller mann er død, eller et eller annet. Det er jo det. Jeg driver nå noe som heter Norsk Thailand Forum, som har 22 000 medlemmer, en Facebook-gruppe. Andelen øker, norske kvinner som melder seg inn og som flytter til Thailand, bosetter seg i Thailand, skaffer seg kjærester de også. Norske kjærester? Om single norske eldre kvinner som drar til Thailand? Ja, okay. Norske kvinner som drar til Thailand, men nå tenker du og jeg veldig, vi glemmer homofile. Ja. Vi glemmer at dem finnes også. Det er kvinner som reiser og finner kvinner i Thailand og har det utrolig bra. Akkurat. Og det er menn som reiser fra Norge og finner menn i Thailand og har utrolig bra. For de har et helt annet forhold til homofili eller ikke. Er det akseptert i Thailand? Kvinne, altså lesbiske, er det det? Ja, ingen problem. De har et eget begrep for det som heter katoi. Og katoi er da en kombinasjon
altså en transvestitt, blir kalt for en katoi. Ja. Og der er det, kvinner bor sammen med kvinner, og menn bor sammen med menn, og barn kommer faktisk i 7-8-årsalderen og sier, mamma, jeg er homofil. Mm. Og det blir akseptert i familien. Og det er mengder av transvestitter. Mm. De som har penger til det foretar operasjon. Og årsaken til dette, en av det ligger i begrepet buddhisme, som vi da ikke klarer å se på samme måten som i Norge. Buddhistene tror på reinkarnasjon. Mm. Og de tror det blir gjenfødt på nytt. Det som, en del av, det som disse sier er da at det, her har naturen slått feil. Jeg er født nå som gutt, mm. men jeg er kvinne. Så det, når jeg ble gjenfødt, så bomma naturen på meg. Ja. Og det kan jeg nå gjøre noe ved å gjøre meg selv om til kvinne. Mm. Ikke sant? Ja. Vi har jo ikke gjenfødelsen i Norge. Her er det enten himmel eller helvete, beroende på hvordan du har oppført deg, og da får du enten presang, eller så får du ned i grua i kjelleren. Mm. Det er den kristne holdningen til både liv og død. Mm. Buddhistiske holdningen til liv og død er at dette er en sirkel hvor hvis du har dummet deg ut i forrige liv, så får du et nytt liv for å fikse opp i det. Ja. Og etter en 10-12 liv, så kan du liksom bli god nok i sjelen til at du kommer inn i nirvana. Mm. Og dette gjennomsyrer jo det samfunnet vi lever i. Så de har jo en helt annen problemstilling enn det vi har her oppe i Norge, hvor det er et enten eller. Mm. Der er det en både og. Mm. Og du finner transvestitter i banken, på supermarkedet, i 7-Eleven, som ja. Direktører, og så videre, og så videre. Altså. Ja, akkurat. Ja. Men ja, nei, det, jeg har reist deg selv også, for det begynner å bli en del år siden, men jeg er både der og i Indonesia, så la jeg merke til at det var mye, ja, det man vel vil kalle transvestitter i Norge, med ulike fasonger av det, så jeg er for så vidt klar over det. Men det er jo interessant det du sier, for det tror jeg ikke mange har fått med seg, dette at det også reiser kvinner nedover. Mm. Men altså, er det mer, det er ikke, hva skal jeg si, det er ikke bare at du har møtt en av dem, og dermed så hevder du dette er en trend. Det er norske kvinner, eldre kvinner, og da hovedsakelig lesbiske, som faktisk reiser til Thailand, bosetter seg der med samme motivasjon egentlig som de norske mennene, der de trives. De finner seg partnere, yngre da thai-jenter som partnere? Mm. Ja, altså en del gjør det, men jeg kan jo ikke si så veldig mye annet enn det som er mine personlige oppfatninger. Jeg bor jo i prinsippet der oppe i nord, hvor ikke det er så veldig mye aktivitet, og heller ikke så mye turister. Mm. Men drar du ned til Pattaya og Phuket, og jeg kan jo ikke i det hele tatt finne på å si noe om den seksuelle legningen til dem som skriver på Norsk Thailand Forum. Mm. Men det er masse kvinner som nå kommer inn der. Mm. Og jeg vil si at det er i alle fall en 40-50 kvinner som skriver mer eller mindre ofte på dette innlegget. Mm. Og jeg kjenner to kvinner i Pattaya som bor sammen, lever sammen, og som i tillegg har tatt seg et lite barn som de ikke får lov å adoptere på grunn av at de er to kvinner. Men de har tatt til seg det barnet, og det skal bo sammen med dem resten av livet. Mm. Og det er fullt ut akseptert, og barnet blir behandlet helt utrolig. Mm. Og, så du har alle variantene, og det at kvinnene har jo kanskje vært litt redde for å dra til Thailand over lengre tid, på grunn av at de hører jo på det som står i Dagbladet VG, og er da, tror jo det er, sånn det prinsippet er. Mm. Og etter hva jeg vet, så er det mange norske kvinner som drar ned til Senegal og andre steder i Afrika og gjør nøyaktig det samme. Så, ja, det kjenner vi kanskje litt mer til da, ja. Ikke sant? Den type trafikk, selv om den har vi vel inntrykk av mer sånn feriebasert. Men ja, men det er interessant det du sier der om, men hva, for en ting er jo på en måte hvis du drar dit eller bosetter deg med en partner som du finner lokalt. Mm. Men man har jo også ikke sant, den trafikken som er til Spania, hvor det jo er, hvertfall mitt inntrykk, er en god del norske ektepar som flytter til Spania, eller i hvert fall er der deler av året. Er det noe særlig av det ennå til Thailand? At ja. Norske ektepar også finner ut at her er det bra, her er det billig, her vil vi bo, vi er pensjonister, vi har muligheten, klima er bra.
Vi har mange henvendelser om det nå på Norsk Thailand Forum, hvor de da spør, ikke sant, hvor det best å bo, hvor kan vi etablere oss når vi blir med pensjon, så kommer vi til å gjøre det. Så det er i ferd med å vokse ganske kraftig. Mm. Og noen av årsaken er jo at det blir jo dyrt innenfor EU i Spania og Portugal. Det er kaldt i Spania og Portugal, men der nede i Thailand så har du varmen hele året. Så hvis vi ser 10 år inn i fremtiden, så tror jeg det vil være veldig mange. Og nå ser vi veldig mange barnefamilier også som kommer til Thailand for ferier og opphold. Mm. Og de kom jo tilbake igjen og tilbake igjen. Da jeg tok med meg da disse utviklingshemmede til Thailand for første gang, og var der i en måned, så ville de jo ikke til Kanariøyene lenger. De ville bare tilbake til Thailand. Mm. Så nå Thailand fanger deg opp på grunn av at det er en helt egen situasjon som ikke du finner egentlig annet enn kanskje på Filippinene. Mm. Og Filippinene er jo enklere enn Thailand, for der prater jo alle engelsk. De har hatt en kristen bakgrunn. Filippinene er katolsk. Det er mye nærmere vår kultur. Mm. Så jeg ser helt klart at det er enklere for folk å bli integrert på Filippinene enn å bli i Thailand. Mm. Men hvor vanskelig er det å pakke, på en måte pakke sakene sine og flytte til, si du er et ektepar da, og pakke sakene sine og flytte enten til Thailand eller Filippinene? Hvor vanskelig er det å få opphold? Hvor trygg er du på at hvis du kjøper deg et hus, en leilighet, at, holdt jeg på å si, det ikke blir noe kluss med eierskap? Er det, du, som utlending, kan du eie leilighet til hus? Hvordan fungerer det? Ja, det fungerer på en litt annen måte i Thailand, sånn at det beste er i utgangspunktet å leie i stedet for å kjøpe. Men du kan si de har etablert områder hvor da turister og utlendinger kan kjøpe og eie. Men det er ingen i Thailand kan eie mer enn 49%. For å ta det veldig enkelt. En utlending kan ikke eie mer enn 49%. Mm. Men hvis du da tar et eiendoms- eller en boligkompleks med 100 leiligheter, så kan kun 49 av dem eies av utlendinger, hvis det er innenfor dette turiststrøket som myndighetene har satt av, de har lov til å eie. Mm. Men du kan også eie huset ditt nå, men du får ikke lov å eie landet det står på. Mm. Sånn at i utgangspunktet så må du sjekke de tingene på forhånd. Men hvorfor skal du eie hvis du kan leie? Mm. Og du må selvfølgelig sjekke kraftig ut. I Malaysia er det ingen problem. Alle hus som har en verdi over 300 000 norske kroner, det kan eies av utlendinger. Men de under 300 000, de skal være forbeholdt malayere, for de er dårligere råd enn vi andre. Det er Malaysia. Det er nabolandet til Thailand. Så det samme kulturen, den samme naturen, den samme varmen er også der hvis du velger å flytte dit. Og Malaysia er ikke så islamsk som det folk tror, for det er veldig, veldig de har 17 sultanat, og det er bare en av dem som kjører veldig beinhardt på islam, ellers er de andre ganske enkle. To av dem, Sabah og Sarawak, styres jo av Kasadusun-folket, som er noe av samene i Norge, så der er jo veldig fokusert på natur og naturopplevelser, og er et veldig sted å dra, veldig fint sted å dra og bo og leve. Men Oskar, du har jo ikke bare Thailand som et felt av kunnskap og erfaring. Jeg vet også at du har vært mye i Israel, og har et spesielt forhold til det. Kan du si litt om hvordan du fikk det? Hva som, og på en måte var hva du tenker om, og hvilke forhold du har til Israel nå? Det er også en sånn tilfeldighet, på grunn av at da jeg var 21 år, så hørte jeg om Woodstock i USA, og jeg ville gjerne finne ut mer av det, så jeg dro til USA, og jeg haika da tvers igjennom og over til California og opp, og haika tilbake igjen efter at den sommeren var slutt. Så jeg, det å haike og gå ute på landeveien, det satte jeg veldig pris på. Og da var jo den tiden alle var på jakt etter seg selv. Så jeg bestemte meg for da året etter, halvåret etterpå, at jeg skulle haike til Nepal. Og da ble det jo selvfølgelig haike gjennom hele Europa, inntil jeg endte opp i Israel blakk. Jeg hadde ikke noe penger igjen, jeg tror jeg hadde $5. Og da var det bare å finne seg en kibbutz og få et sted å være og jobbe. Og da ble jeg der et halvt år, og da ble jeg veldig begeistret for Israel. Hvilket år var det her? Det var i 1970.
Det som var interessant, for å ta med litt sånn politiske vurderinger, jeg satt oppe i Jordandalen, oppe i Emek Beitjan, oppe i, ovenfor Kibbutz Gesher, da kong Hussein i Jordan utkommanderte alle sine soldater til å stoppe palestinaraberne som hadde etablert seg på Jordansida, og som kom om natta og gjorde angrep på de israelske kibbutzene, og gravde landminer og det ene med det andre. Og da så vi den ene landsbyen etter den andre gå opp i røyk hver natt, hvor da palestinerne ble tatt. Yasser Arafat sier at det ble drept 20 000 arabere. Problematikken fra da arabere, som konsekvens startet han svart september, som eksempel på at araberen gikk til angrep på araberen. Israel har jo selvfølgelig fått skylda for det, selv om da det har vært, det var kong Hussein i Jordan som gjorde dette inngrepet. Etter det så har jeg da vært 29 ganger der. Jeg har venner på begge sider av konflikten. Jeg opplever det som et helt spesielt land. For det første så er det ikke større enn Hedmarken. For det andre så er det senteret for de tre største verdensreligionene. Det er 25% av de som bor der er arabere og muslimer. Det kommer heller ikke fram i norske media i den grad. De har druser, de har forskjellige, de har kristne. Men det er en heksegryte av kulturer som klarer å fungere sammen. Og det som er problematikken, som begge sier av konflikten, mine venner sier til meg, det er det at hadde vi fått lov til å redde opp med det som vi er sammen, så hadde vi klart å ordne det. Men her er det ganske sterke krefter fra den islamske siden, med Saudi-Arabia og andre som har kommet inn, og Amerika på den andre siden, og da blir det vanskelig på en måte å få orden på det. Men det er to språk. Ene er arabisk, det andre er hebraisk. Drar du på en busstasjon, så står alle avgangstider og sånn på begge språka. Alle har adgang til utdanning, enten du kommer herifra eller derifra. Den siste ambassadøren til Norge var drus, som er en slags musliminnslag det også. Og i utgangspunktet så har det vært tre politiske partier som representerer palestinerne i Knesset, i det israelske stortinget. Og det er det heller ikke folk som blir skrivet noe om her oppe. Det er hele tiden konflikten hvor da venstresida presenterer Gaza som et fengsel, konsentrasjonsleir, det er ikke måte på ord de bruker, uten å si at det er jo faktisk ikke Israel som styrer Gaza. Men her er det jo Hamas og konflikten mellom Hamas og PLO. Og når Hamas og PLO virkelig slåss om Gaza, da gikk det jo 1500 mennesker som ble drept i kamp mellom to arabiske utbrytergrupper. Så det er masse som ikke kommer fram her i Norge, og det er på en måte problematikken, men landet er landet. Og som jeg sa, det er altså de tre største verdensreligionene som da er på et lite felt på størrelse med Hedmark. Så du har enorm kultur, enorm historie. Du kan gå ut på åkeren og plukke opp et potteskår som da er kanskje 3000 år gammel, og du kan lese hva som står på det fortsatt, for det hebraiske språket har ikke forandret seg så mye på den tida siden det potteskåret ble gravd ned i åkeren. Det er veldig, det er jo mange, mange av de som har en forkjærlighet for Israel i Norge, som har en religiøs bakgrunn, en veldig kristen bakgrunn, som virker å være avgjørende for engasjementet. Men du kommer til det på en litt annen måte, ikke sant? Du sa du havna nærmest tilfeldig der nede. Men kan du si litt mer om, du har vært inne på det nå i forhold til fascinasjonen din, men hva er det som gir deg sympatien med også israelerne? Og med kulturen der nede, og mange er jo, liksom, du nevnte venstresiden, de mener jo at liksom, nærmest er et apartheidsystem. Men du er, fortell litt mer om Israel, sånn som du har opplevd det. Ja, du kan si at hadde jeg vært 29 ganger i Frankrike, så ville folk kalt meg frankofil, og de ville spurt meg om rødvin og mat, og så videre, og så videre. Når jeg har vært 29 ganger i Israel, som jeg har vært, da blir du plutselig en mistenksom person, som man ikke vet om man kan stole på en gang. Ja, men, du føler at det er reaksjonen du får når du forteller om det? Her i Norge, ja, så er det ingen tvil om det.
Og så klarer folk heller ikke å skille mellom Israel og konflikten og jøder. Sånn at i utgangspunktet så opplever jeg, har jo venner som er jøder her i Norge, som opplever nå et betydelig større press enn det det var bare for noen år tilbake. Altså, vi har jo en historikk med jøder vi også. De var jo ikke tillatt å komme til Norge engang når vi nedla grunnloven i Norge. Der var det jo forbudt. Sånn at det har vært en prosess her også. Og jo mer nå som kommer inn fra islam til Norge og påvirker da, så drar det jo med seg den oppfatningen som da ligger i islam når det gjelder jøder, med jøder og griser og alt dette som de fleste av oss på en måte kjenner til. Men du opplever ikke det der nede når du kommer som utlending. Mm. Og det som er interessant er jo at Israel er jo, som jeg sier, en heksegryte. De har tatt inn folk fra hele verden. Det er ikke noen i Israel som ikke prater i alle fall tre språk. Når du kommer inn og kaudervelsk ditt lille hebraisk, så er de jo veldig fornøyd med at du forsøker å lære deg språket. Mm. Og alle, veldig mange er jo i den situasjonen at de holder på å lære seg hebraisk, så da blir du behandlet på en helt annen måte også enn hvis du bare er en vanlig turist. Mm. Men det å dra ned en uke, det er jo på en måte, du har jo ikke mulighet til å gjøre annet enn å bare skumme på toppen. Mm. For ja, jeg har en sånn tradisjon på meg selv. Jeg drar bestandig i Yad Vashem, som er et minnested midt i Jerusalem over Holocaust. Mm. Jeg er inne i barnehuset der, og jeg er bestandig på grava til Oskar Schindler og bruker noen minutter sammen med Oskar. Mm. For han er jo den eneste ikke-jøde som er da gravlagt på en jødisk gravlund på grunn av hva han gjorde under krigen. Mm. Og der har de også et sånt The Alley of the Righteous, de rettferdiges allé. Mm. Og her er det veldig spennende når du kommer dit, for at der så er en statue av en liten båt, og den er fra det jødiske folk til det danske folk. På grunn av at da nazistene skulle ta jødene under krigen, så stilte cirka, de har befinnet ut i ettertid, 80 000 dansker opp i løpet av nesten en natt eller to dager og smuglet 8 000 jøder over til Sverige med små båter. Mm. Det er den eneste på en måte hvor hele folket tok et ansvar for jødene når etter denne holocaust de dro i gang for å straffe dem. Mm. Og du finner 25 navn fra Norge, men du finner rundt 3000 fra Holland, sånn at det er veldig stor forskjell på hvilke nasjoner som på en måte stilte opp den gangen. Da. Mm. Men det å vandre rundt i Jerusalem i Gamlebyen, jeg pleier å bo i Gamlebyen, og da du klarer jo ikke å se forskjell på en jøde og en araber, sånn at du finner jo folk å prate med hele veien. Mm. Og det er et veldig fint sted. Mm. På grunn av hvis du har litt interesse for kultur og historie, så finner du hele tiden noe som er interessant. Mm. Mm. Og sterke følelser, selvfølgelig. Mm. Men du har ikke noe spesielt forhold til de religiøse aspektene av det, annet enn at, en det historiske, eller? Nei, jeg har ikke noe forhold til det. Jeg er jo, kaller meg jo buddhist. Mm. Og i utgangspunktet så åpner det for veldig mange muligheter. Når jeg går mine Camino-vandringer, som er en pilgrimskristen pilgrimsvandring til Santiago, så er jeg innom hvert eneste kapell som jeg finner på veien, og bruker en 20-30 minutter der inne i fri og ro. Mm. Det som er spesielt er jo at denne pilgrimsvandringen til Santiago, den har jo pågått i over 1000 år. Mm. Så her har mennesker med kanskje de samme følelsene som meg, tankene som meg, spørsmålene som meg, hva skjer rett i døden og så videre, har sittet og vært og gått på samme sted. Og jeg har en følelse av at dette er på en måte et veldig godt sted å gå, på grunn av at du er inne i en, jeg vet ikke om du kan si miljø eller en, hvor sånne tanker på en måte florerer. Mm. Og da er det godt å være der. Jeg har ikke noe problem med å gå i en synagoge. Jeg har ikke noe problem med å gå i en kristen kirke. Jeg går der hvor på en måte jeg opplever at det er en styrke på en eller annen måte. Mm. Nå er det jo ikke så lett å komme inn i en moské en moské i Jerusalem lenger. Mm. På grunn av at de stenger for folk som ikke er islam.
fra å komme inn. Mm. Og da blir det litt annerledes. Ellers så var jeg veldig mye i Omar-moskeen når jeg var i Jerusalem, mm. og fant stor glede ved det også. Mm. Så jeg har ikke noe, problem i forhold til gudsbilde, eller hva det nå egentlig er folk kaller det. Mm. Jeg synes det er veldig ålreit. Mm. Jeg har et ålreit forhold til Gud. Mm. Om det er en han eller hun, bryr meg heller ikke så veldig mye. Mm. Men når du sier du er, betrakter deg selv som buddhist, hva ligger det i det for deg? Det er også veldig vanskelig å si, på grunn av at når, sånn som med meg, du oppdager bare plutselig en eller annen gang i livet ditt, hvor du våkner opp en morgen, ja, så er det sånn du tenker det nå. Er det sånn du har, nå du har kommet hit? Mm. Ja, da har jeg jo blitt buddhist da. Det var sånn som jeg resonerte for meg selv. Mm. Og så trives jeg veldig godt i tempelen i Thailand også. Jeg trives veldig godt med munkene. Jeg vurderte en periode å skulle gå inn og bli munk selv, og kanskje blir det jo også en periode av livet mitt. Hvor lenge er det siden? Hvor gammel var du da? Nei, det har vært det? Etter at jeg kom til Thailand og kom så tett på buddhismen, og det er jo 20 år siden jeg kom til Thailand. Ja. Ellers så vurderte jeg også. Og nå er du 76? Nå er jeg 76, ja. Mm, mm. Ja. Men hva er det som fascinerer deg med et liv som munk da? Nei, det er at du får muligheten til å bare på en måte fokusere rundt det som er ditt og det som er spørsmålet. Veldig, veldig mange i Thailand blir munker når de blir gamle. Hvis det er en begravelse, en kremasjon på foreldrene, så blir bestandig sønnene munker i en 3-4 uker. Utgangspunktet er en tradisjon at foreldrene, den døde foreldren, kommer til himmelen på den gule farven på munkekappa. Mm. Sånn at det er helt tradisjonelt. Er det en kremasjon, så blir sønnene munk bare i en 3-4 uker. Mm. Thailand har en veldig farverik form for buddhisme, for den er veldig åpen. Du kan gå inn og bli munk i 3-4 uker, og så kan du dra ut igjen. Mm. Du kan være 1 eller 2 år og dra ut igjen. Mm. Du kan gå inn igjen, og veldig mange eldre blir munker på tampen av livet sitt, for å avslutte det. For at det som tradisjonen sier er at hvis du er munk i livet, så kommer du rett inn i nirvana, da slipper du å komme tilbake på flere liv. Mm. Og det er for det er på en måte, det blir sett på litt som en sånn forbannelse, eller altså det er ikke noe ønske om å bli gjenfødt. Nei, det er ikke det. Utgangspunktet er at du må bli gjenfødt så mange ganger at du forstår hva det vil si å være et menneske med en sjel. Slik at det, sånn som en del tradisjoner er at du blir da født som kvinne, du blir født som funksjonshemma, du blir født rik, du blir født fattig, og etter hvert som du har vært igjennom en del sånne roller, så har du lært det betyr å være et gjennomført god sjel, sånn at du kan få del i verdens alt det av den store sjelen som vi alle tilhører. Mm. Det er liksom tradisjonen innenfor buddhismen. Mm. Men tror du det, hva skal jeg si, har det en effekt i forhold til hvordan folk behandler hverandre? Altså i den forhold, hvis du da tror på det her, og så sier du er rik da, dette livet som du har nå, så er du rik, men så har du den oppfatningen at i et annet liv, for det er vel ikke sånn at du bare går oppover i en retning. Du kan bli født rik i et liv, og så kan du være funksjonshemma i neste liv, kan du ikke det? Jo, eller? Utgangspunktet er at du er her på jorda i dette livet for å lære. Ja. Og da må du lære ut fra de forskjellige rollene du har, liksom, og gjennomleve dem. Mm. Slik at om du går opp eller ned, eller bort, eller frem og tilbake, eller homofil, eller heterofil kvinne, det er bare en del. Og du må innom alt. På en måte da? Ja, nei, jeg vet ikke om du må innom alt, for det er jo ingen av oss som vet. Nå tenker jeg på hva de tror. Ja, og det de tror er jo da at hele livet er en læringsprosess, og ikke noe annet. Mm. Buddhismen er jo ikke noe religion, det er jo mer en livsfilosofi på hvordan du skal forholde deg overfor mennesker og dyr og så videre. Slik at det er, alt handler om å lære. Ikke sant? Og da min ene taikone, hver gang vi kom i konfliktsituasjoner overfor andre folk eller hva, så sier hun, hva kan vi lære av dette? Mm. For alt handler om å lære. Og så vet vi jo ikke, men enkelte grupperinger der nede, de tror jo så sterkt på reinkarnasjon at de faktisk markerer når folk er død. For eksempel, de bruker aske og en kork og lager et merke på armen,
Og så leter de da etter dette merke i barn som blir født for å se, nå har pappa kommet tilbake, ikke sant? Ja. Men påvirker det hvilket syn de har på døden, eller hvilket emosjonelt forhold de har på døden, at de betraktes mindre, hva skal jeg si, mindre grad av sorg enn det gjør hos oss? Eller? Mye, mye mindre grad av sorg, for dette er bare en overgang. Dette er liksom som sommerfuglen som slipper kokonen og flyr videre. Mm. Og du kan si, opp hos oss, vi har krematoriet i landsbyen som jeg bor, bare 200 meter fra meg. Så jeg er ofte der over, bare for å vise respekt når folk er døde. Mm. Når min svigermor ene døde, så var det 300 fra landsbyen som kom med til henne. Da var det barnebarnet som helte kokosnøttolje i kista for at det skulle brenne ordentlig, og tente på barnebarnet. Så tett på liket, og det var den største selvfølgen. Når vi da frakta liket til krematoriet, så var det munker som gikk foran og hadde band tilbake til kista, og dro den. Og barnebarnet gikk aller først i den prosessen, ikke sant? Mm. Så det med døden, det er en helt naturlig prosess, og som ikke er noe vondt. Og de har ofte dansere med når de skal, for at en sånn prosess tar kanskje 2-3 dager, og da samles folk for at, spesielt hvis det har vært en brå død, da kan den som dør bli veldig forvirret på andre siden, og da kan den bli litt sint. Og derfor er det viktig å være sammen med da like de første 2-3 dagene etter at hun har gått bort, for å hjelpe til. Og det er en helt naturlig prosess hvor folk sitter faktisk og spiller kort under kista. Folk, de har dansere som kommer. Det er jo ikke noe halle-balle-halle, men det er liksom seriøs tempeldans da. Og mat, alle naboene kommer og, med mat og deler. Og så er kremasjonen. Når kremasjonen er over, så går familien bak krematoriet etterpå og tar ut aska selv. Og for blant annet å se om da far har etterlatt noe, om det er noe beinrester, om det er noe tenner eller et eller annet. Og så er det Hva gjør de i så fall med det hvis det er noe sånt da? De tar det med seg og setter det på hylla der hjemme som et minne. Og så er det vanlig da at aska i utgangspunktet blir kastet i vann i en prosess. Hos oss så er jo det selvfølgelig med Kongelva. Jeg hadde Staffan Lindstrøm, døde i Norge. Han var gift med Tai. Han flyfiskeren som skrev de bøkene, vet du. Han er fra Sandefjord. Kona hans fikk aska frakta ned dit. Hun kommer opp til meg og spør om jeg kan være med på denne prosessen med å strø ut aska i Mekongelva og blomster og så videre. Og da hadde hun og jeg og datteren en prosess i Mekongelva med en båt hvor vi strødde ut aska av Staffan. Og det var liksom avslutningen på det da. Så det var en veldig, det som var litt spesielt også, er ikke alle som, men da vi sitter der så kommer det plutselig en stor svart sommerfugl etter at vi hadde helt ut aska og satte seg på handa til lenka. Og den satt så lenge, den satt i flere minutter, uansett hva han gjorde, og da sier hun at nå er Staffan kommet fram, alt er i orden. Han forteller meg at alt er greit. Og det er liksom så tett som på en måte dette er da. Det har en, kall det overtro eller hva, men de har i alle fall en tro som da tar dem igjennom hele prosessen. Og det er ikke noe negativt, eller det er ikke mye gråt og tennersnitzel i en thailandsk begravelse. Nei. Det er mer, dette er noe som har skjedd som... Og så har de selvfølgelig sånne tegn, for da hvis røyken fra krematoriet går i retning av hjemmet der personen har bodd, så sier de at nå er den på vei hjem. Og så har de en del sånne tegn. Men det er veldig store forskjeller innen de forskjellige grupperingene i Thailand også. Karien-folket har sine tradisjoner, Kalyang-folket har litt, ikke sant? Hmon har litt, sånn at det jeg sier nå blir ikke nødvendigvis sant i Sør-Thailand, hvis det er sånn det fungerer i Nord-Thailand. Og så venter de som regel en 3-4 dager på at hele familien kan samles. Og så kommer alle for å ta farvel.
Hun svigermor var fattig og bodde i hytte uten gulv, og det var 300 som kom da hun skulle kremeres da. Mm. Er det, opplever du at folk, selv om de er fattige, er lykkelige eller lykkeligere enn vi er i Norge? På sånn generelt. Ja. Er det noe ved samfunnet der som vi kan lære av? Kanskje spørsmålet? Du vet, det som er med samfunnet i Norge opplever jeg er at det her sammenlignes alle med alle. Og så skal det være liksom de mest vellykka som er de som skal være dem vi skal sammenligne oss med og forsøke å bli lik. I Thailand så er det fellesskapet som i utgangspunktet alle lever med. Hvis du drar i det fattige distriktet opp hos meg, så er det jo mange enker, for at mennene dør jo betydelig tidligere. Men er det 4-5 enker i 4-5 hus, de spiser jo aldri middagen eller maten alene. De samles jo hver kveld. Mm. De deler ting. Altså, jeg var ute og sykla i Rismarken. Jeg hadde mobiltelefonen på styret for å finne på GPS-en frem igjen. Og så oppdaget jeg den var borte. Og så snur jeg tilbake og begynner å leite etter den, og når jeg kommer en 4 minutter tilbake, så kommer en sånn thai på en liten sånn tohjulsfyr, motorsykkel, og satt på en kasse, og holdt mobilen i handen og vinket, farang, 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 farang. Ja. Og han var jo råstolt og overlykkelig over å kunne gi meg den. Hadde han satt seg på den, så hadde jo han fått en hel årsinntekt. Ja, han hadde solgt den på markedet, men det tenkte han ikke på engang. Og han ville ikke ha finnelønn, han ville ikke ha noe som helst. Han bare var veldig glad for å kunne hjelpe meg. Ja. Og det er det du på en måte opplever der ute i det fattige distriktet. Da. Mm. Så er det selvfølgelig sånn over hele verden at i områder hvor fattige og rike bor tett på hverandre, som man har i Pattaya, som man har i Los Angeles, som man har, da oppstår motsetningene mellom folk. Mm. Men der oppe som folk er lykkelige og enkle og deler ting, og der er ikke dette. Mm. Når jeg sykler gjennom rismarken og det sitter risarbeidere og har en lunsj, så vinker de på meg for at jeg skal kunne sette meg og spise mat. Mm. Og da forsvinner som regel en av arbeiderne for å kjøpe en flaske med Mekong, whisky, for at da de skal drikke sammen med denne farangen som da har forvirret seg inn i deres miljø. Mm. Så det er utrolig mange positive overraskelser faktisk når du kommer inn i det thailandske miljøet. Mm. Er det noe negativt du vil si på en måte med kulturen og samfunnet der som du har lagt merke til da? Det er noe som ikke er så bra? Jo, men du kan si at da er det spørsmål, hva er det som har kommet inn i kulturen, hva er det som har kommet inn ved det moderne samfunnet? Mm. Det er ikke et tvil om at det er korrupsjon som styrer mye, men i all vesentlighet, det vi får greie på er jo på veldig lavt distrikt, eller lavt nivå. Mm. Ikke sant? Vi vet jo om at politiske partier betaler 50 baht til folk for at de skal stemme på politiske partier, og det er det noen som gjør. Mm. Og de smarte da, og de fattige, de går jo til 5-6 partier og får 50 baht av hver, ikke sant? Sånn at det er på et nivå som da... Jeg har en venninne også som lurte veldig på hvorfor skal du ta Thailands sertifikat. Far min har aldri hatt sertifikat. Bare hver gang han blir stoppet av politiet, så gir han 500 baht til politiet, og så slipper han. Mm. Så han har ikke hatt sertifikat på 30 år. Nei. Og hun mente jeg kunne gjøre det samme, ikke sant? Mm. Mm. Sånn at en del sånne ting ligger der. Men det er også veldig, veldig knyttet til hvor du er i distriktet, og hvor du er i landet. Og med 70 millioner innbyggere så er det jo veldig mange forskjellige oppfatninger av hva som er god moral og hva som er dårlig moral. Mm. Men det som du kan si er, i dette så er det jo også et bilde hvor man ser mot de rike og de vellykka også der. Mm. Selv om munkene er dem som har den høyeste status, til og med kongen må bøye seg for en munk. Mm. Og det som er det spennende med det med munkesystemet, synes jeg, her i Norge, for å bli prest, så må du jo gå mange, mange, mange år på menighetsfakultetet, og så blir alle prestene like når de kommer ut. Mm. Der nede så kan bonden, fabrikkarbeideren, hotelldirektøren si at nei, nå vil jeg ikke mer, nå vil jeg bli munk. Mm. Når han går inn og blir munk, så får han den respekten ved å sitte på en måte i toppen av kulturen i samfunnet, og ergo så får du en gjennomlufting av hele det religiøse miljøet. Mm. For her kommer en hotelldirektør, her kommer pikkoloen inn og får plutselig sånn at den blir hørt. Mm.
Og så når folk kommer og ber om råd, så er det jo dem de sitter og prater med, ikke sant? Mm. Og det er jo en helt annen innfallsvinkel på det religiøse tilsnittet, hvis du kan kalle det det, enn det vi har i Norge. Hvis du, nå har du jo, så skal jeg si, bodd i utlandet, bodd i Thailand i nesten 20 år, men du er jo ganske ofte tilbake igjen til Norge. Hva, har du gjort deg noen refleksjoner over hvor vi er på vei og dette samfunnet og i løpet av denne tiden du har vært borte fra det? Ja, jeg synes det går helt gærne veien, og det går veldig fort. Men selvfølgelig, når jeg har vært vekk i 20 år, så er det jo vanskeligere for meg å komme hit enn dere som merker små forandringer. Det blir jo omtrent sånn som frosken som blir kokt fra, ikke sant? Mm. Så, det har skjedd så store utviklinger, og jeg synes det er veldig lite så hvor, at det blir tatt hensyn til blant annet de eldre. Men var det bedre før da? Ja. På grunn av at da hadde vi mye tettere forhold oss imellom, ikke sant? Når jeg vokste opp, så plukket vi tyttebær, og vi kjørte med lastebilen til en far, og vi satt på en benk bakpå med et ullteppe, vi tre barna. Nå er det liksom, nå skal du ha setebelte, til og med baksete på en taxi, ikke sant? Det er ikke måte på hva som har kommet. Ja, og på bussen også. Og på bussen også, ikke sant? Det er, og... det er liksom veldig vanskelig å forstå, og jeg synes det går gærne veien, og jeg synes det faktisk går alt for raskt. Og det er jo ikke noe, altså skal du ringe til legen, så må du kanskje beregne å sitte i et kvarter, 45 minutter for å komme igjennom. Skal du forsøke å få noen endringer, så er alt er så låst innenfor et system. Og helsesystemet kan nok fungere veldig bra når det fungerer. Men fungerer det ikke, så fungerer det ikke, og da blir det ganske store konsekvenser ut av det hele. Det er ikke meg, men det er sånn som jeg da leser av denne thai-norske Facebook-gruppa på 22 000 mennesker. Veldig mange opplever det samme, at det går gærne veien, og det går veldig kvikt. Det er jo bare å ta diskusjonen om vindmøller og diskusjonen om samefolket og alt dette her som skjer nå. At man ikke rydder opp, at man ikke ordner og ikke går videre, men det blir hele tiden så går det. Og vi da som på en måte er oppvokst med et tett og lite samfunn hvor vi tilhørte hverandre på en helt annen måte, vi skjønner ikke, vi forstår ikke, sliter med å forstå hvordan, og sliter også med å forstå hvordan skal vi komme ut av dette her sånn. Det er det jeg ser ting flyttes oppover og oppover, og pengene flyttes oppover og oppover. Og på tross av alle de millionene, milliarder som vi har på bok, så blir ikke det brukt til på en måte å forsøke å lage en endring på dette. Det synes jeg, det er, jeg har ikke så veldig lyst til å fortsette å bo i Norge, jeg må si det. Jeg vil heller tilbake til et land hvor jeg ser at mellommenneskelige forhold er mye enklere. Smiler du til noen i Thailand, så smiler de til deg. Smiler du til noen i Norge, så er du tross alt en 76 år gammel gris, som sikkert har en baktanke med å smile. Så da blir det liksom helt annerledes. Oskar Jørgensen, tusen takk for at du har delt så mye innsikt og erfaringer. Ok, hjertelig tusen takk for at jeg fikk komme. Takk for meg.